fredag. Ja, det er godt mulig det. Da, da har du fiksa det. Altså, det meste jeg har fått av reaksjoner så langt er jo Steigan-episoden. Det var da liksom, noen meldte inn og sa hvorfor det og ditt og datt og sånt. Litt... Steigan, ja. Steigan er det eneste. Ja. Men det, han gikk jo... for den hørte jeg på, men det klarte jeg bare. Da følte jeg sånn, nå er jeg dypt inn i noe forvirret, forvirret greier her. Det, ja. Jeg skrev en fryktelig slem anmeldelse av selvbiografien til Steigan, og den har jeg angret litt på i ettertid. Når skrev du den? Ja? Når var du skrev den? Nei, lenge siden. Men, men nettopp litt det der. Men etter å ha hørt den halve episoden av Venom X, så tenkte jeg, nei, jeg var alt for snill. Ja, men det er sånn, det går jo liksom konkurranse liksom, å vise hvem som er mest mot Steigan og, på Twitter. Og Christian Gundersen hadde en jævlig bra kommentar til en eller annen som var sånn, se hva Steigan har gjort, det er nok en sak om ditt og datt. Så sier han, hvorfor kan du ikke bare ignorere Steigan? Du skal vise at du har en fiende, trenger du en fiende liksom, til å liksom, ha der ute da? Nei, du får jo den der oppdelingen. Nå er vi i gang nå. Ja, vi er i gang nå. Nå er vi i gang. Ja. Skal jeg ta på meg de her da? Ja. Kan godt, ja. Ta vi på det av hvis det blir... Proff podcast-gjest. Ja, nå må vi holde proff nå. Ja. Med øppe gamet, skal vi se nå. Jeg er litt lavt på... Hvordan er volumen hos deg, ja? Fint volum. Ja, fint volum her også. Ja. Hvor var vi? På... Steigan. På kontroversiell gjest. Steigan. Der man, der man ikke bør være. Kontroversiell gjest kritiserer annen kontroversiell gjest. Men hvor populær er han da? Altså, hvor mange... Altså, jeg har ikke peiling. Jeg kan ingenting om Steigan. Det var bare... jeg har... Men generelt da, så vil jeg jo si at... og det blir jo litt den der... Altså, fyren må jo få lov til å holde på. Det er sånn helt åpenbart for meg, og så er det jo også den at hvis du ikke klarer å, hvis du ikke klarer å diskutere ihjel Steigan, da, altså, da er det jo bare å gi opp den offentlige debatten, egentlig. Mm. Men det klarer man jo, ikke sant? Steigan er, men det, nå forgriper jeg vel egentlig noe, fordi jeg tenker på det at det er, at vi får jo en, vi har jo fått en offentlig samtale som er blitt i hvert fall tredelt, da, i den forstanden at du har fått et ytre høyre som er helt sprøtt, og så har du et ytre venstre som er helt sprøtt, også et ytre venstre som er i en forstand sånn todelt sprøtt, da, du har sånn woke-sprøingene, og så har du da Steigan-sprøingene, som er en slags sånn nasjonalkommunister, da. Kan du si, men som i hvert fall har truffet når det gjelder kraftpolitikken sin. Da. Mm. Og så har du fått en sånn kjempesvær konsensus i midten, da, som vel nesten bare er preget av betalte aktører, da, som er inne og sier noe fordi de lager noe inne. Jeg tenkte det var en veldig sånn morsom debatt her med Anniken Hauglie, fra NHO nå, tidligere Høyre statsråd, ikke sant, som var plutselig ute og sa at nå må også bedriftene få billigere strøm. Vi må gjøre noe for bedriftene. Og så tenker jeg da, dette er den samme Anniken Hauglie som var det var vel i Norsk Olje og Gass, eller Norsk Energi var det kanskje en av de, hvor hun da hele tiden, og det gjør NHO fortsatt, har slåss for elektrifisering av oljeplattformene. Ikke sant? På den ene siden så slåss du for et kjempedyrt, meningsløst klimatiltak, og samtidig så krever du på inn- og utpust at andre skal betale for dette. Men grunnleggende problemet er at hvis du øker etterspørselen veldig mye, så vil du øke prisen. Så noen må ta regningen, ikke sant? I en eller annen forstand så blir jo det, men det gjør hun bare helt sånn uten blyksel, da. Altså, og det var jo nå nettopp så hadde jo han NHO-sjefen, et sånt utspill, altså sjefen til Anniken Hauglie hadde et sånt kjempeutspill, hvor han mente at vi må tåle mer, var budskapet fra NHO-sjefen. Alle må tåle mer, men åpenbart ikke bedriftene, da. Ikke sant? De skal ikke tåle mer. Og så kommer da Anniken Hauglie rett ut og krever lavere strømpriser. Så det er blitt en sånn, og det mener jeg er
en ting liksom steigene og alle skrullingene da. Men det egentlig ikke interessant, men det som mye, mye mer interessant enn å kritisere steigene og alle skrullingene, alle skrullingene som får betalt for å være skrullinger da. Mm. Ikke sant? Sånn som Anniken Hauglie. Det jo totalt inkonsistent og tøvete det hun sitter og sier. Men hun får hever en millionlønn for å si det. Eller hvis du tar NHO-sjefen, ikke sant, som da bare kjører på. Og dette liksom fordi at elektrifisering jo, det har du sikkert hatt mange ganger i podcasten din, men jo grunnleggende sett kun et resultat av dårlig prosentregning. Ikke sant? Vi regner prosenter, vi oppgir, og har faktisk i lovsform, da, vi har en egen klimalov, hvor vi nedfeller dette, at vi skal kutte i prosent. Problemet jo at når man skal kutte i prosent i et europeisk system, da, hvor Norge allerede har gjort kraftforsyningen fornybar, så vil våre prosentuelle kutt koste mye, mye mer. Så det blir, altså det en, det er bare, det liksom, ikke kutter det karbon globalt, som jeg trodde skulle være en hensikt. Det ødelegger for alt av industrisatsning på land. Det bidrar bare til en sånn teit grønnvasking av norsk olje og gass. Et sånn fikenblad som vi kan si at dette veldig mye grønnere enn saudi-arabisk eller russisk olje og gass. Og det et sånn fikenblad som ingen egentlig tar seriøst, for at alle skjønner at dette et så dyrt fikenblad, at det bare et land som Norge som gidder å gjøre det. Så det jo bare et resultat av denne dårlige prosentregningen, da, som du ser i studio at alle sier at ja, men dette står jo for en fjerde, den sokkelen står for en fjerdedel av norske utslipp i prosent, og hvis vi da ikke tar disse, så blir det umulig å nå klimamålene, som igjen gitt i prosent. Hadde man i stedet sagt at disse klimamålene skulle vært uttrykt i millioner tonn, justert for den globale effekten, så hadde det vært åpenbart at dette var bare tull. Men siden man har liksom bundet seg til masten med dårlig prosentregning, da. Ikke sant? Så bare holder man fast med det. Og det mener jeg, altså, Anniken Hauglie et mye større problem for norsk samfunnsdebatt enn Pål Steigan, da. Så jeg skulle ønske at dette twitteratet av og til, ikke for å si noe pent om Steigan, eller noe sånt, men altså, i et demokrati, så skal folk få lov til å være skrullete, og ha skrullete meninger. Og det må vi bare tåle. Men det mye farligere er denne Anniken Hauglie, dette økosystemet da, av mennesker som, og du ser det tydelig nå også for vindkraft, ikke sant? Der har du da Åslaug Haga, ikke sant? Som nå sitter da tidligere senterpartist, og som nå den store vindkraftforkjemperen da. Og de driver her og veksler mellom politikk, Og tar du da, hvis du da begynner å involvere ektefeller eller bekjente til det her, så blir det enda tydeligere hvor stort økosystemet er, ikke sant? Han, mannen til Anniken Hauglie for eksempel, han var statssekretær, nå ble han leder for Boligprodusentenes Forening, før det var han en gang i NHO. Mannen til Erna i NHO. Altså du har en sånn storlek og et sånt økosystem da. Og det er det som jeg tror, hvis vi veldig mange i Norge, så vi har jo nesten like mange eksperter på amerikansk politikk som vi har innbyggere. Men hvis jeg skal melde meg på i den konkurransen om å være USA-ekspert, da, så vil jeg si at det åpenbart at noe som virkelig har ødelagt for det amerikanske demokratiet, det disse lobbyinteressene og den avstanden det har skapt. Og min tidligere sjef, da, Hans Gelmen, han pleide å si at hvert fjerde år så bestemmer velgerne. Innimellom det så bestemmer vi, sa Hans. Litt sånn breialt, typisk Hans. Men det han egentlig da sier jo bare en omformulering av det han norske statsministeren Rokkan sa, ikke sant? At stemmer påvirker, ikke sant? Ressurser avgjør. Det var hans store sånn innsikt. Og det jo det vi
Og hvis, hvis stemmene begynner å bety ingenting, da, så vil, og ressursene alt, så vil sinne ved valg vokse. Og det tror jeg det du ser i USA, og så ser du akkurat samme utviklingen i Norge, men vi ligger litt bak i tid. Ikke sant, denne her? Og der tror jeg er et veldig godt eksempel for å forstå den utviklingen, er jo faktisk pendlerboligsaken. Hvor da, jeg mener at det virkelige problemet her er ikke det at stortingspolitikerne har liksom utnyttet ordningen og sånt, altså det er drøyt at, at folk skal jo ikke gjøre det. Men det som er den store svikten her er jo det at Hadia Tajik og mange med henne har forsøkt å fremstille det som de fortsatt bor i et hjemfylke. Ikke sant? Hadia Tajik flyttet jo for alle praktiske formål fra Rogaland for 20 år siden. Ikke sant? Hun har hatt kjæreste i livet sitt, hele hennes eksistens har vært Oslo og toppolitikken, og så drar hun hjem til Rogaland for å få et stortingsverv. Og så har du da en ordning som skal sikre dem en pendlebolig i Oslo. Men det man egentlig trenger er jo en pendlebolig i hjemfylket. Ikke sant? Det er jo det Hadia Tajik og alle disse andre skulle hatt, slik at de kunne besøke hjemfylket og være der, men i stedet for å da gjøre noe med dette, som er den virkelige løgnen, ikke sant? At det at politikk en gang så var det tillitsverv, du var aktiv i et parti, et lokallag i et lokalsamfunn, du ble sendt på Stortinget, du var liksom representant fra, for din krets, og så hadde du livet ditt hjemme. Så fort det var helg, så var det å komme deg tilbake til, til kjæring og unger da, på hjemstedet ditt. Og så hadde du en liten hybel i Oslo. Men så nå er det jo blitt sånn, som du ser med Ropstad eller Tajik, da, at de kommer til Oslo tidlig i 20-årene, får interessante, forholdsvis godt betalte jobber og pendlerleiligheter i Oslo, og så, og så fortsetter de en slags sånn proforma bostedsadresse i hjemfylket for å kunne få stortingsnominasjonen. For alle praktiske formål så har de flyttet fra landsdelen. Jeg tror, altså, folk ser også de tingene der, jeg synes også det et godt eksempel, men den der, det er et godt poeng i det med avmakten til mellom valgene, og vi ser også hvordan ting utspiller seg fra den, en regjering til en annen, at det, det spiller veldig liten rolle, føles det ut som fra utsiden, og den avmakten tror jeg er en ting, og så er det den her, den tilliten vi har, tillitskrisen vi har til våre egne politikere, altså om de tjener liksom, på en måte land og folk, eller hva er det de egentlig driver med, og der tror jeg det liksom ligger og ulmer et eller annet, som du sier da. Ja, og jeg tror, igjen, jeg tror norske politikere er ganske bra, sånn relativt sett. Jeg som jeg alltid er, min kjeppest er norske medier, som ikke, altså når Anniken Hauglie kommer i Dagsnytt 18 da, hvordan klarer, hvorfor stiller ikke Dagsnytt 18 henne et eneste spørsmål om konsistensen i NHO sin argumentasjon? At de sier at nå skal vi tåle mer. NHO vil ha høyere strømpriser. Ikke sant? Fordi at det skal finansiere det grønne skiftet. Det er det som gjør det lønnsomt. Og i stedet for å liksom ha noen som helst oppfølging på dette her, så er jo journalistikken blitt en slave for et eller annet paper da. Og det, det som ligger i følgende her er at du får en sånn jeg tror ikke det i gamle dager da så var det i olje- og energidepartementet så satt hjernene som tenkte, ikke sant, altså det var smarte byråkrater som lagde det norske oljesystemet. Ikke sant, trekk frem da Jens Evensen som den fremste kanskje, som vi virkelig er stor takk skyldig. Mens så skapte vi disse statlige foretakene da. Altså Statkraft ble jo delt, ikke sant? Det ble et Statnett. Og så har de fått da en slags sånn forretningsmessig AS, egentlig profittoptimalisere, liksom gjerne formulert i en eller annen ja, altså det AS-er skal gjøre da, er å tjene mest mulig penger. Og så nå sitter jo da Statkraft eller Statnett-direktører, ikke sant, og tjener mye mer enn det de gjør som en ekspedisjonssjef i
olje- og energidepartementet, og så sitter analysekapasiteten, ikke sant? Hvis du da skal gå og se på hvem det som har lagd rapportene for fremtidige strømpriser, så ser du at det jo Statnett og Statkraft som har laget disse rapportene med litt hjelp fra NVE. Men departementet har jo ikke noe selvstendig analysekapasitet. Ikke sant? Og det samme ser du i styret av før Statoil, nå Equinor. Ikke sant? Altså hele tiden under. Altså, departementet pleide å leie inn finansanalytikere for å komme og holde foredrag for dem om Statoil og Equinor. Mm. Ikke sant? De har ikke noe egen stav. Altså, de sitter på aksjeposter verdt flere hundre milliarder kroner, og de har ikke noen mennesker som kapable til å gjøre ordentlig finansanalyse av eierskapet sitt. De sitter bare på avstand og gjør det her. Og i tillegg så jo, og det her ødelegger jo hele den norske modellen, da, fordi at det er de smarteste folka bør jobbe i departementene, ikke i Statkraft eller Statnett. Hvordan skal vi reversere det da? Jeg tror du må virkelig, altså det er en av de viktigste måtene å gjøre det på, hadde vi vært og gjort det med lønn, ikke sant? Altså hvis du tenker på Singapore da, til forskjell så har jo de at toppbyråkratene i Singapore tjener masse, og det tror jeg du må gjennomføre i Norge også, at du skal tjene mer. Lønningene i direktørene til Statkraft bør ikke ha mer betalt, bør ha halvparten betalt av departementsrådene i olje- og energidepartementet. Mm. Altså du må vri hele insentivene, og så må du bygge opp virkelig intellektuell statlig kapital da. Ikke sant? At du får, hva mener du med det? At du får tunge intellektuelle inn i departementene og bygger opp kunnskapsmiljøet for det. Ikke sant? I dag for eksempel så ser du at noen av de som inne og leverer lange innsikter i Norge for eksempel McKinsey da. Ikke sant? Som virkelig en imponerende global kunnskapsbedrift. Men hvem det som sitter og virkelig tenker hva bra for Norge på sikt? Altså som har den som hver dag går på jobb og tenker hvordan skal dette landet her bli enda bedre for de som bor her? Ikke sant? Nå nesten alt du har analyser er så farget av de som leverer dem da. Mm. Og så kan du si at det enkelte modige stemmer, ikke sant? Du har sett det innenfor kraftfeltet, så vil jeg jo trekke frem for eksempel Øystein Strauss-Betalen, som har vært en sånn tydelig motstemme, som har turt å si der, og som har blitt latterliggjort for det, men de fleste med penger holder jo kjeft, ikke sant? Alle sier at milliardærer modige, men hvis du da tar kapitals 400-liste da, ikke sant, så det jo kanskje så det Spetalen. Hvem andre? Sissener, kanskje? Ja, han ikke på 400-listen. Ok. Ikke sant? Han ikke rik nok til det. Akkurat. Så liksom det av 400, da, så det en person som tør heve stemmen sin. Mm. Ikke sant? Det 0,25% av norske, av de 400 rikeste i Norge, da, tør å heve stemmen sin. De andre sitter bare og tenker på hvordan skal jeg posisjonere meg for å tjene penger på det her? Ja, for kostnaden å mene å være i media og stå opp. Liksom, man tenker jo at milliardærer på en måte økonomisk uavhengige, fritenker og så videre. Og sånt, men altså, hvis man uttaler seg for mye og kommer på kant meningsmotkant med makta eller med interessenter, så mister man muligheter med. Ja, så det er jo ikke liksom hvorfor. Det er jo mye sannsynligvis, ikke sant? Så Spetalen har sunget ut. Men kraftpolitikken jo ikke forandret. Ikke sant? Det er blitt litt støy og litt oppslag, ikke sant? Så sannsynligvis hadde det, og det har kanskje Spetalen gjort, så det jo mye bedre å da bare posisjonere deg for å tjene penger på det her. For at du ser at dette så store, tunge trender. Så de som svikter her jo det at vi har så dumme medier, da. Ikke sant? Til tross for at vi bruker masse penger på mediestøtte, så får vi desto mer penger vi bruker på mediestøtte, desto smalere blir meningsmangfoldet, og så får vi trøbbel at du blir liksom en sånn, at alternativet blir sånne koko-blogger da. Mm. Og der tror jeg sånn, hvis det var en ting jeg trodde, så var det jo at en global pandemi, hvis fare blir kraftig
svekket av en lynrask vaccine da, ikke sant? Vi har jo hatt vi har vært heldige med vaksineutviklingen. Mm. Og så efter den pandemien så ser vi at det liksom flere vaksinemotstandere enn noen gang, i hvert fall i aktivitet da, og intensitet, og kanskje særlig utenfor Norge. Og det en sånn helt sånn, altså du har mistet så mye tillit mainstream da, at man begynner å tro på hva som helst annet. Men er det medier, altså, for å bruke et annet ord, den dumme, altså, hva bunner det ned, hva handler det om at mediene, det så mange som påpeker at mediene ikke gjør jobben sin og rollen sin og stiller kritiske spørsmål til dette stedet, for eksempel sånn at de er mikrofonstativ for politikerne eller regjeringen under covid-greia og så videre, men hva handler det egentlig om? Altså, er det rett og slett kunnskapsnivå eller nivået på journalistene der ute, eller er det at det er et, på en måte, man har korte arbeidsdager, man leverer dagsverk, og det er liksom ikke et krav om at det skal gå i dybden, at det liksom skal klikke og så videre? Er det så enkelt som det? Jeg tror det er rett og slett den der, det var som en sa til meg, at hvis du jobber i en nettredaksjon, så kan du jo lage god journalistikk. Det er jo noe av det vanskeligste som finnes. Det er jo kjempekrevende, ikke sant? Du skal stille gode spørsmål, du skal presentere det bra, du skal få tillit hos kilder, du skal... Altså det er kjempearbeidskrevende. Mm. Og så får du da gjerne, og så viser det seg da at et eller annet Paradise Hotel-deltaker som vil snakke om nye brystoperasjonen sin, får flere klikk da. Mm. Og vinner debatten, ikke sant? Så ja. Det er, altså Neil Postman skrev om det her, det var vel tidlig 80-tall, hvor han kalte det for amusing ourselves to death. Mm. Ikke sant? At vi morer oss selv til døde. Og det tror jeg er, hvis vi skal vri mot Ukraina da, for å gjøre et sånn absurd hopp, liksom, så ser vi jo litt den her, for at Ukraina er en sånn, det er jo en sånn livs, en virkelig en sånn kontinental, en sånn tektonisk skift da, i verdenspolitikken. Og det første vi må tenke med Ukraina er jo det at nesten alle som har vært intervjuet der, eller har vært eksperter, eller har ment noe, har stort sett tatt feil, da. Så for eksempel hva da? Nei, altså veldig mange, altså av norske eksperter, så mente jo veldig mange at Putin aldri kom til å angripe. Mm. Ikke sant? Altså det var irrasjonelt, og han kom ikke til å gjøre det. Og så var det jo de som mente at han kom til å angripe, men hvis han angrep, så skulle han jo vinne fort. Ja. Ikke sant? Altså, det var nesten, du ser jo med en gang at amerikanerne er liksom på og tilbyr fritt leide ut, ikke sant? At dette her var gjort. Mm. Og så, sånn at det jeg tenker det viktigste vi gjør med når noe sånt, noe som Ukraina skjer da, er litt sånn at det er også en sånn sak som umiddelbart blir forsøkt utnyttet av alle til å dytte sin egen agenda da. Ikke sant? De første, altså vår refleks som menneske er liksom å dytte alt som skjer inn i vår allerede eksisterende forståelseshorisont. Altså det beste eksempelet sånn, i nyere geopolitikk på det er jo 9-11, ikke sant? Hvor du hadde terrorister hovedsakelig fra Saudi-Arabia med base i Afghanistan, og allerede et par dager etter angrepet, det skriver Woodward veldig godt om, så er USA i gang med å planlegge invasjonen av Irak. Ikke sant? Nå har de fått anledningen. Mm. Ikke sant? Og nå ser du, det samme skjer nå med Ukraina, at i stedet for å tenke liksom, hva er det egentlig som skjer, så kommer veldig mange nå til å tenke at dette skal jeg bruke til min agenda. For eksempel nå så er jo da veldig mange nå med en gang at dette, nå skal vi gjøre det grønne skiftet. Fordi at da skal vi, nå skal vi få vindmøller og solceller og nett, slik at vi blir uavhengig av russisk olje og gass. Mm. Og sånn på umiddelbart så virker jo det som et plausibelt argument. Ulempen er jo bare at solceller og vindmøller krever enormt med betong og stål og arealer. Mm. Ikke sant? Og betong og stål gjør oss enda mer avhengig av Russland og Kina. I tillegg til, og så sier alle da at ja, men vind og sol er billigst, ikke sant? Og det er jo bare hvis du regner i produksjonen på marginen, da, så er det billigst. Mm. Problemet er at hvis du regner systemkostnadene av å drifte et system, hvis du skal ha veldig problemer med vind og sol, er jo at enten så produserer det ingenting, eller så produserer alt sammen samtidig, så blir alt for mye og veldig lave priser. Mm.
Og da må du ha noen som betaler for reservekapasiteten. Og da må du egentlig ha massevis av kulkraftverk eller gasskraftverk som står stille. Og den kapitalen skal jo fortsatt ha en avkastning. Så når det ikke blåser eller sola skinner, da, noe som i hvert fall i siste tilfelle skjer hver eneste natt, så må du fyre opp disse gasskraftverkene. Og det må jo, de skal jo også ha avkastning, sånn at det sol og vind egentlig betyr, PT, så er det at vi må ha to kraftsystemer i stedet for ett. Ikke sant? Og det er dyrt. Mm. Så det er jo derfor det bare kun blir vurdert i Vesten, i den dyreste delen, altså den rikeste delen av verden. Og det kommer jo til å gjøre oss, gi oss en sånn, altså den avindustrialiseringen da, vi har sett av Vesten og Europa og også i USA, vil jo akselerere hvis vi kjører på med det her. Ikke sant? Så det er jo, og så flytter vi jo da alt til land med mye dårligere miljøstandarder. Mm. Så det blir en sånn der, hvis vi nå ikke tenker, og jeg sier ikke med det at vi ikke skal satse på fornybart, det jeg sier med det er at alle sånne Anniken Hauglier, mm. og nå bruker jeg henne i en sånn overordnet stor forstand, fordi at det er liksom sånne som henne som da blir kalt inn til i alle land i hele Europa nå til å kommentere, de har liksom bare sin, Anniken Hauglie har et oppdrag, og det er å få gjennomført dette innen da. Og hun har jo ikke som oppgave å sitte og tenke på den beste løsningen egentlig. For Norge? Ja, for Norge eller for det andre. Ikke sant? Så du har bare en sånn gjeng med, og når vi da mangler noen som kan gå inn i den debatten her, og virkelig si det, og der, får jo også, der er jo også noe av problemet med forskere, ikke sant? Fordi er jo nå veldig mange av dem skal jo skaffe forskningsmidler, ikke sant? Og skaffe det selv. Og det er klart at hvis du forsker på energimarkedet, da, så har du ikke veldig lyst til å legge deg ut med, og du er avhengig av å skaffe bevilgninger fra store selskaper, så er det ikke noe sjakktrekk for forskningen din å legge deg ut med Equinor, Statnett eller Statkraft. Så det, der, ja. Så det der, men det, hele systemet spiser seg selv innenfra her, men kjernekraft og sånt da, det kommer kanskje til inn i resonemanget her, men jeg synes jo sett på Facebook at du er mer og mer positiv da. Ja, altså jeg, problemet, ikke sant, det som er problemet med sol og vind er jo rett og slett at vi har ikke løst lagringsproblemet, ikke sant, man oppfatter det, altså man snakker, og i tillegg så forsøker vi, hvis vi tenker på tidligere energirevolusjoner, transformasjoner da, så har jo det skjedd i form av at man får en ny teknologi som har en del overlegne fortrinn, så den vinner frem rett og slett spontant nedenifra, slik som nye dingser eller fremskritt vinner frem, ikke sant? Det var ikke samferdselsdepartementet i Norge som i 1920 bestemte at nå skal Norge motoriseres. Ikke sant? Det var folk som bare så at fy faen, det her er jo mye bedre enn hest og kjerre. Mm. Ikke sant? Og så så de at T-Forder hadde blitt ganske rimelig, og så startet revolusjonen av seg selv. Mens hele fornybarrevolusjonen nå er jo en sånn statlig lisenser, egentlig en sånn bastard da, av planøkonomi og private selskaper. Mm. Som blir satt opp, og den bastarden kommer til å bli kjempedyr da, og kommer, altså det er jo ikke, altså materialene som man trenger for den revolusjonen her, altså det er så hinsides mye da, ikke sant, og nå skal man da gjøre dette på enda kortere tid, og allerede er råvareprisene veldig høye, så jeg tenker at det er virkelig svaret på en krig i Ukraina da, at Vesten skal avindustrialisere seg enda mer. Jeg, ikke sant? Det er, og jeg tror det er det som er så kjipt, ikke sant? Ofte så, det er sånn i språkbruk som har irritert meg nå siste dag, for nå sier jeg at det er en kamp om virkeligheten. Hvem er det som sier det? Det er veldig mange som kommenterer nå at det i Ukraina det pågår en kamp om virkeligheten. Det er en sånn munnhell blant, særlig blant journalister. Mhm. Og det er for meg en sånn eksempel på hvor postmoderne vi har blitt i måten vi snakker på da. Fordi at det er ikke noe kamp om virkeligheten. Virkeligheten er virkelig den. Ikke sant? Og så har vi mer eller mindre presise oppfatninger av den virkeligheten. Mm.
Det är det det drejer sig om, ikke sant? Så vem är det? Alltså har du en precis uppfattning av verkligheten, ikke sant? Och det är det som träffar oss nu. Alltså Saddam Hussein hade inte massa ödeläggelsesvapen. Så där gick vi en fälla, ikke sant? Och där och nu får vi en sån där fortolkning av Ukraina och alla de som inte klarte att spå hvor dette skulle då är nu inne och är lika skråsäker efterpå. Mm. Jag tänker sån där det var en av de kommentarerna som gick lite in på mig när jag läste kommentarfältet om mig själv hos dig. Oh ja. Det bör man på YouTube eller? Ja, det bör man nog aldrig göra. Ja, det man inte finna på. Men YouTube pleier å være ganska hyggelig egentligen alltså ja. Sånn, Men då var det en som skrev att det var helt imponerande att höra en fyr som kunde vara så skråsäker i flera timmar. Och då tänker jag sån där det tar egentligen till mig för är det en ting jag inte vill vara då som jag på menar sån där så är det att jag framstår säkert som skråsäker. Mm. Men jag har ju närmast som filosofi att jag inte vill vara det. Liksom för att jag tänker sån där är en ting som är säkert så är det att det är mycket mer Ness inte kan än det Ness kan. Och det är väldigt mycket att ta fel i. Så att jag ser ju på min roll som sån samhällsdebattant, om man ska säga si det eller komiker eller författare eller vad det nu är. Så är min roll att vara den som ställer spörsmål och påvisar inkonsistenser då efter fattig evne. Det är lite det jag liker. Och där känner jag liksom att det är liksom min det är så jag tolkar mitt samhällsuppdrag då. Mm. Ta såna inkonsistenser och få det avklart då sånt som jag menar Anniken Hauglie och NHO gör eller som vi nu hela Ukraina-krisen, ikke sant? Så jag syns ju där nog det tydeligste exemplet det var så det var en här som alltså Francis Fukuyama då. Kan du förklara vem det är för ditt motlut? Det var han statsvitaren som proklamerade the end of history vid murens fall att nu skulle hela världen gå mot liberal demokrati. Och så hade han på många måter sin mot debattant da, men också hans lärare och visst nog vän Huntington som menade att nu gick vi mot efter murens fall så ville det bli en clash of civilizations och historien var slett inte över. Och så är ju Fukuyama blivit ganska sån tydligt falsificerat då. Vill de flesta säga si, men nu efter Ukraina så var ju då Fukuyama här ute, ikke sant, och skrev att nu Putin kom att tape. Och resultatet av att Putin kom till att tape kom till att Putin ville försvinna och då ville det liberala demokratiet vinna fram i Ryssland, ikke sant? Så där ser du igen den där extreme evnen vi människor har då till att tolka allt som sker. Mm. In i det vi allerede mener. Ja, det godt på. Men hva er den trangen vår liksom, å komme med sånne spådommer og prediksjoner, som du sa i sted, på en måte, dette kommer til å skje med Ukraina, ja. Altså, nå kommer Putin kommer ikke til å angripe, han kommer til å angripe med å vinne. Altså, hva er liksom, den trangen? Er det da, altså, er det igjen tilbake til mediene som da stiller de spørsmål, hva tror du skjer med Ukraina? Fordi det er litt altså, på en måte, de to Ukraina-episodene jeg har gjort i podcast her nå, ja. Så jeg prøver minst mulig å se inn i spåkula som hva som skjer, for det blir så jævlig spekulativt. Jeg tenker sånn, prøver heller å forstå hva som har ført til dit vi er i dag. Ja. Jeg, liksom, på en måte, for min egen del mest intressant ja, för jag lurer på liksom hvordan altså, handler det? Jag förstår mig rätt, jag säger inte att det är jag tror att vi människor vi är avhängiga av prediktioner hela tiden då. Inte sant? Alltså det är liksom nästan vad vi gör så gör vi en sån hvis du ska börja en ny jobb så gambler du på att det är ett attraktivt sted också om ett år. Mm. Inte sant att det när du köper ett nytt hus, inte sant? Alltså vi är hela tiden ganska mycket mer långsiktig än en andra pattedyr då. Mm. Och liksom så det tror jag är en sån och så kommer det massa sån tommefingerregler och det jag tror men det som är intressant är att när vi då är på sån ställe där vi uppenbart många av oss har tagit fel då så är det en jättemöjlighet till att lära. Mm. Och det är det så många som får betalt för att inte göra då. Mm. Ikke sant? Altså, de får betalt bare for å utnytte det som skjer i egen vinning, mens de som virkelig liksom skal inn. Altså, jeg tenker jo sånn som i ettertid, så er det jo veldig lett, og så sier jo alle at Putin ikke sant, alltid har vært gal, og det har vi jo sett. Ikke sant? Han har drept folk med
med radioaktiv gift i London, ikke sant? Han har herjet over Tjetjenia, han rullet inn i Georgia, fyren har x antall milliarder, ikke sant? Det jo helt åpenbart en fyren gjennompsykopat, og han i tillegg gått i, altså den, altså, han kommer jo rett fra KGB, og det, det litt som om liksom en eller annen som hadde vært høyt oppe i SS, skulle styre i Tyskland, ikke sant? Det jo virkelig en av de liksom absolutt verste drittsekk-organisasjonene, altså institusjonalisert ondskap, da. Ansvarlig for massemord i tiår etter tiåret, Gulag-arkipelet, altså det bare, altså det gjennomsvinsk. Men så likevel så har vi hatt en sånn, på en litt sånn, hva heter det, sånn glorieffekt på Putin. At det, ja. Jeg tror Høyre, og det litt det som jeg synes, da jeg tilbake til det jeg sier meg, at jeg veldig sånn urolig det som skjer både på Høyre og det som skjer på venstre siden. Da. For du ser jo på en gang, så ser du da, du så Trump sin første reaksjon når Putin gikk inn i Ukraina, var omtrent sånn, Putin is very smart, ikke sant, he's really clever. Og så prøver, men der ligger det også en slags, en sånn høyresidens fascinasjon for den sterke mannen da, dukker opp igjen. Og det tror jeg sånn, det sånn veldig, for de som har, jeg har jo hatt tilhold på en slags sånn nasjonalkonservativ fløy da, kan du si. Og der tror jeg det veldig viktig, de grensedragning å dra, den der å liksom kjenne igjen den der lengselen etter den sterke mannen, som ikke orker alt dette demokratiske tullballet, ikke sant? Og som heller liksom bare handler. Og det ligger i Trump, ikke sant? Er det kanskje inflasjon at på en måte, vi har veldig svake ledere i Vesten også, og det liksom nesten forfriskende å se en leder i denne liksom, verdensdelen her som faktisk er litt annerledes? Er det liksom litt romanser altså, det, jeg tror bare det er den der eldgamle, den eldgamle lengselen etter den sterke mannen, da, ikke sant? Som bare handler, ikke sant? Altså det du kan si er sånn demokratiets fordel, da, det jo at vi blir kvitt verstingene. Yes. Ikke sant? Altså vi liksom, hvis det skjer, hvis det kommer en virkelig tulling, så kan vi bli kvitt ham. Ulempen er jo at ting skjer sakte og gradvis over tid, ikke sant? Og at det kanskje blir da et sånn kjempe spenn mellom folkets forventninger i valg og det en politiker klarer faktisk å gjøre da, i løpet av den tiden, ikke sant? Og det ser vi jo nå i Norge, ikke sant? Senterpartiet var i harnisk da bensinprisen var på 17 kroner, ikke sant? Nå er det sånn, jeg var vel 23 kroner liter når jeg kjørte ut her nå, ja. Ikke sant? 25, folk snakker om 30, og da blir jo folk en sånn der, altså vanlige folk da, de gir jo søren om dette er liksom markedet sin feil, og da tenker jo de at ok, men liksom, vi tjener jo 2000 milliarder nesten på dette i år, så da må dere jo kunne gi dette videre når dere synes at 17 kroner literen var mye. Men så har vi heldigvis, da vil jeg si, laget mekanismer som gjør at vi har et finansdepartement som skal vurdere absolutt alt opp imot hverandre. Er det virkelig bileierne som er den svakeste gruppen og som trenger mer penger? Eller er det andre? Liksom, altså jeg vil jo, sånn som denne her, når det kom noe med Ukraina, så kan jo jeg, det var jo, jeg synes jo det er kjempepatetisk med alle disse menneskene som nå er ute og MDG, la oss gi det til Ukraina. Ja, altså, ja, at man skal bruke liksom de ekstra pengene som har kommet inn til. Ekstra pengene på Ukraina, ikke sant? Og der er det igjen en sånn kostnadsfri posering da. Ja, altså det du egentlig, altså vi hadde liksom, hvis Dagens Næringsliv da, hadde sagt at nå tar alle våre journalister 10% kutt, og Fred Olsen-familien vil gi 15% av fremtidig utbytte til Ukraina, så hadde det vært snilt. Men det bare drive og posere sånn, og liksom være, jeg vil gi 1000 milliarder, nei, jeg vil gi 1500 milliarder, jeg vil gi 2000, det en sånn, for meg så er det bare sånn, det jo bare tull, det bare, det som politikere kunne gjort det liksom fra egen lommebok, så hadde det jo vært et statement uten sidestykke da, altså sånn,
hvis man på en har gått på en måte min net worth av det her, og jeg gir 10% av det, rett og slett. Ja, men det det jo ingen som vil, ikke sant? Altså, det jo sånn, der ser du altså de fleste politikere, hvis du skraper litt på dem, så ser du at de ganske seg selv nærmest, da. Det har jo den pendlerbolig vist, ikke sant? Og det er jo ikke noe spesielt for politikere. Ikke sant? Jeg tror ikke at akkurat at folk i næringslivet mer uselviske enn norske politikere. Ikke sant? Altså det gjelder de fleste av oss, men at vi tenker mest på oss selv, men det blir den der, ikke bare tenker vi mest på oss selv, vi skal i tillegg bare posere med det. Og det for meg en sånn, jeg tenkte på det, jeg hørte på Aftenpodden her, har du hørt på den? Jeg har faktisk aldri hørt på den, men det er vel en av de mest populære poddene i Norge. Ja, ikke sant, den veldig populær, men det tenker jeg at det er jo en, i mine øyne da, så er jo det er en artig, litt aktuell podcast på sitt møte, men det er også helt åpenbart et bønnemøte. Hvordan da? I den forstand at Aftenpodden er en sånn, når jeg snakket om denne kjedelige mainstreamen som aldri egentlig liksom driver journalistikk, så er Aftenpodden er bønnemøte i denne menigheten. Og da mener jeg at en av mine, det var jo det den andre romanen min veldig basert seg på, er det at jeg mener at denne forståelsen vår i Vesten, og det jeg sikkert snakket om før her, av at religion er noe som har med Gud å gjøre, den er veldig begrensende. Altså jeg mener at religion er mye bedre forstått som et sånt sett av normer og regler og mortrosoppfatninger som gir oss mening. Ikke sant? Altså, vi trenger ikke en Gud for det. Og vår nye sekulære religion, da, i en sånn velmenende form, den ser du i Aftenpodden. Ikke sant? Altså, der føler du hvordan du er virkelig på et sånt der politisk korrekt bønnemøte, hvor de hele tiden er veldig sånn opptatt av hvordan å se best ut i dette. Det gir en veldig, for meg, en sånn veldig komisk effekt, da. Men det er også en sånn, det ser du også på Alstaheim, ikke sant? Som da, som har en sånn veldig opptatthet av klima- og miljøsaken hele tiden, men han er jo ute av stand til å liksom gå inn i de ordentlig vanskelige dilemmaene her, ikke sant? Altså dette er bare, der ser du liksom hvorfor Norge ender opp med en klimapolitikk som er basert på dårlig prosentregning. Mm. Og det viktigste her da, er det at i absolutte tall så betyr en dyr og dårlig klimapolitikk kommer til å bety at vi kutter mindre. Ikke sant? Det er sånn dårlig prosentregning, og det har du jo sett siden 1990. Vi har knapt klart, altså vi har pratet ekstremt mye om det, vi har nesten ikke klart å kutte noen ting. Så men, ja. Hvor mye er det vi skal ned egentlig? Så, og det er også verdt å nevne at vi har satt målene selv også, ikke sant? Ja, altså alle, det var jo det Parisavtalen var jo egentlig en avtale om at er jo egentlig, altså man ga opp et sånn stort globalt felles regelverk, og så sa man at nå skal alle bare melde inn det de vil. Og så meldte ham EU sagt nå 55% til 2030, og Norge følger opp, ikke sant? Vi har liksom sagt at vi skal være med EU her. Mm. Og så er det da 55%, og det er jo helt, altså det er jo et vanvittig ambisiøst mål, da. Mm. Og så har vi i tillegg sagt at det vi tar opp i skog ekstra, det skal vi ikke ta med. Og da kutte, ikke sant? Altså og så sier man da hele tiden at hvis vi ikke når klimamålet, så er verden fortapt, ikke sant? Mm. Som en sånn, så vi må liksom nå det. Men det er jo helt, altså hvis du setter deg ned med en lommekalkulator da, og en konvolutt, ikke sant, og regner litt på baksiden, så skjønner du det at det er ikke mulig at Norge kutter 55% innen 2030. Og ikke sant, altså det er bare, og det er hvert fall, og der kommer jo derfor elektrifisering er så heldig, for at av disse 55% poengene da, så skal jo da 26 av dem i hvert fall, tror jeg, sånn halvparten da, skal da tas på oljesektoren, ikke sant, så halvparten av dem er fiktive, og så står du da igjen med transport, ikke sant, som vi skal ta via bil, du står igjen med landbruk, og så står du igjen litt grann på industri, ikke sant, og industri er, der er det tunge liksom fysiske prosesser som er veldig dyre å bytte ut.
Og så har du på transportsiden, så det sånn greit, det går, der kan man få det til med, gjennom elbiler da. Men etter hvert som vi får en energimix, ikke sant, så i hvert fall de, en europeisk energimix, da, så vil de elbilene ikke være fullt så, så utslippsfrie som de var før vi fikk en europeisk energimix. Og så står vi også igjen med landbruket. Ikke sant? Og det den store vanskeligheten for Senterpartiet her. Mm. At hvis vi da dropper liksom, hvis vi dropper oljesektoren, da, og der igjen det sånn, de sier seg selv at vi må droppe oljesektoren, for at, vi i Norge så prøver vi å ri to hester, ikke sant? Vi tjener helt vanvittig mye penger på olje og gass. Mm. Og de pengene vi gjør på olje og gass, tjener på olje og gass, gjør at alle, stort sett alle her i landet, jobber mindre og bruker mer enn det de hadde gjort ellers. Det liksom situasjonen med olje og gass, ikke sant? Alle som en i en ramfor, enten du, altså hvis du jeg sier ikke at det trivelig å være sosialklient i Norge, ikke sant? For det vondt å være en av de som har lite når andre har mer, men det mye triveligere å være sosialklient i Norge enn det å være sosialklient i Italia. Og så alle som en, så nyter vi godt av det her, og når det kommer til stykket da, så det ingen partier som har lyst til å virkelig betale eller å kutte. Ikke sant? Altså, hvis du går til valg på en sannferdig klimapolitikk, mm. den ville vært jobbe mer, bruke mindre. Ikke sant? Jeg er veldig irritert på denne, hva heter hun, Thunberg, hun svenske Greta. Ja, Greta Thunberg, ikke sant? Hun har blitt nå, altså nå er hun sikkert snart 20, så nå kan man jo begynne å tulle med henne etter hvert. Ja, det synes jeg er lov. Men det hun, jeg synes hun så godt eksempel på en sånn vestlig klimaopptatthet, fordi at hun, for henne så det bare et spørsmål om vilje, ja. Ikke sant? Vi må bare, hun kan slutte å gå på skolen, og så skal alle verdens politikere ta det fornuftige avgjørelsen, og så dette løst. Ikke sant? Det bare trass. Problemet jo at dette vi har ikke noen måte å lagre sol og vind på. Sol og vind ekstremt, når sol og vindkraft, når overskudd, som rimelig, det kjempedyrt. Mm. Ikke sant? Og nå vi ser jo hva fører dyr energi til i Norge, det ser vi jo nå. Ikke sant? Vi har hatt Du har hatt 20 år med energivende i Tyskland, og resultatet av det at vi har bygd opp kinesisk solindustri, og vi har blitt helt, og Europa ble så avhengig av russisk energi, at de turte å rulle inn i Ukraina. Mm. Ikke sant? Altså det er et del av bildet her, sånn at du får, og så har du da en del, en sånn, og så blir i tillegg denne saken jo da blitt kuppet av lobbyister, ikke sant? Mm. Som da klarer å få igjennom, ikke sant? Altså du har da de mest, det som blitt sånn norsk klimapolitikk jo da elektrifisering av oljeplattformer, og så har vi, kan vi også trekke frem denne elbilsatsningen. Mm. Og da kan du si at elbilsatsningen har vi kanskje bidratt til å løfte frem at elbiler blir et reelt alternativ da. At det skjer 5 år før eller noe sånt nå. Men samtidig så har vi brukt 20 milliarder kroner i året da, på den elbilpolitikken her. Og vi har ikke, og vi har ikke skaffet oss, altså vi har vært et prøvemarked for Tesla da, mm. og vi har ikke skaffet oss en eneste aksje i Tesla i bytte. Ikke sant? Vi har ført en ekstremt generøs politikk, og vi har ikke bygget noen industri eller noe, så sier vi at nå skal vi bygge den industrien. Men det for eksempel innenfor sånn, og der kommer jo en sånn norsk stormalskalskap da, vi skal bli størst, nå skal vi bli store på hydrogen, mm. Vi skal bli store på vind, og især på offshore vind, og vi skal bli store på batterier, så det liksom ikke måte på, og disse feltene her felter hvor vi hadde et lite komparativt fortrinn i form av billig strøm, mm. og det har vi ikke lenger. Men altså, er dere irreversibelt, by the way? Altså, er vi jeg føler at sånn strømdebatten her, så jeg nesten ikke gidder å gå inn i, fordi at vi midt i en europeisk energikrise, mm. og hvis vi ville ha billig strøm i Norge,
så det bare, altså vi har 15 terawatt overskudd da. Så hvis vi vil ha strømoverskudd I Norge og billig kraft I Norge, så kutter vi kabler. Ikke sant? Da gjør vi det. Men hvordan kommer men, vi? Men det ja. Kommer aldri til å skje. Nei. Ikke sant? Altså det bare med en Europa, ikke sant? Altså Norge en del av Europa, og vi kan ikke kutte de kablene. Sånn at hele denne strømdebatten blir liksom, altså der det igjen sånn, der sov mediene. Ikke sant? Det her skulle vi debattert og jeg faktisk en av de som kan si at jeg skrev om det I 2014, og det var ingen var interessert I det. Alle ga totalt faen. Og så sitter vi og diskuterer det nå 7 år etter, og det blir bare en sånn fiktiv tøysedebatt, ikke sant? Som man kommer til å løse med at man deler ut noen milliarder, og dette vet egentlig alle. Ikke sant? Altså alle beslutningstagerne jo egentlig, du så det tydelig, så du I Victor Norman sin, han jo en av de få som har vært ærlige, ikke sant? Som skrev I Dagens Næringsliv, hipp hurra for høy strøm. Mm. Ikke sant? Det liksom, det korrekte beskrivelsen av de som betyr noe I Norge sin oppfatning av strømkrisen, og så holder de bare kjeft, ikke sant? Men hvordan havner vi? Hvordan havner vi der? Så tilbake til spørsmålet, for eksempel, hva det beste for Norge? Hvem det som... Det spørsmålet kan jo umulig ha bestilt underveis I den prosessen at vi da altså, ender opp der vi I dag. Da. Ja, der vi tilbake til det jeg sa med statkraft og statnett, ikke sant? At vi... en sånn morsom ting, det at alltid når man... Hvis man husker tilbake på 80-tallet, så hadde vi disse sånne statlige monopolbedriftene, som var trege... Og hadde monopol og var trege og ineffektive. Ikke sant? Det var den gang Telenor het Televerket, ja. Ikke sant? Og det tok månedsvis å få telefon, og du hadde liksom, Statkraft var en sånn gigant på elsystemet, ikke sant? Som satt der og hadde et sånn fiktivt lekemarked. Og så man at man måtte gjøre om på dette, og så skapte vi da I Norge en sånn, vi fikk Telenor, vi fikk Statkraft, vi fikk Statnett, egne aksjeselskaper. Og så det alle disse selskapene her, jo da etter hvert, helt I tråd med det Milton Friedman sier om at byråkratier vokser, ikke sant? Altså de har jo sin lille definerte verden, og etter hvert blitt så store aktører, at de kan påvirke, politikken I Norge, ikke sant? At det de som har sittet og lagd kraftmarkedsanalyser da, og gitt tallene til politikerne, ikke sant? Det jo Statnett, det Statnett, det NVE, og så får du I tillegg et økosystem, og de har tenkt I tråd med det alle økonomer vil si, at det at elektrisk eller vannkraft da, en innsatsfaktor, og den innsatsfaktoren skal man få økonomisk sett, så skal man få mest mulig betalt for den. Og da det logisk at den våte drømmen til kraftbransjen har jo alltid vært å få mest mulig kabler ut, slik at man kan få kontinentale eller britiske priser på de innsatsfaktorene. Så jo ulempen den at 90% av kraften bruker vi internt, da. Sånn at I det øyeblikk vi fikk disse kablene, så får vi godt betalt for de 10% vi eksporterer, men vi må også betale... nærmere kontinentale priser da, for de 90% vi beholder. Mm. Og det gir et kjempeoverskudd til Statkraft og Statnett, og så vil økonomene si at det ikke noe problem, for da kan vi bare omfordele det. Ikke sant? Ikke sant? Men samtidig så har vi da, det som problemet her, at denne politikken her, har jo liksom, det jo aldri blitt sagt på den måten, ikke sant? Og jeg tror ikke engang av politikken, ikke sant? Hvis du ser sånn som hun Høyre, Vestgaard Halle da, ikke sant, som høyrepolitikeren som var ute, ikke sant, de har jo trodd, og Statnett sin markedsrapport, så sier de at dette skal øke prisen med 2-3 øre. Ikke sant? Mm. Men da relativt til 2-3 øre på hva, ikke sant? Det har jo han tidligere gjesten din, Eilertsen, har jo problematisert det, ikke sant? Hva det egentlig Statnett har regnet ut ifra her, ikke sant? Og der får du liksom, der skulle vi jo hatt noen I departementet som sa at dette her liksom, det jo helt banal samfunnsøkonomi. Øystein Sjøli har jo skrevet veldig bra om det, at liksom når du får fri flyt her, så vil du få
Altså, det loven om en pris som gjelder, at prisene vil nærme seg. Og det at, men at man ikke har turt å si det da, ikke sant? Det jo, jeg kan godt forstå at Statkraft og Statnett ikke har sagt det, fordi at det da ville, eller kraftprodusentene, for da ville jo ikke ha skjedd, ikke sant? Problemet at noe så banalt da, ikke blitt avslørt av pressen, mm. ikke sant? At de ikke har klart å stille spørsmålet, eller av byråkratene, ikke sant, som har sagt det her. Og så kan man da diskutere, dette, og det blir jo den store debatten, at dette som ofte så jo naturressurser, ser du internasjonalt på det, så jo det i en moderne økonomi veldig ofte en forbannelse, i den forstand at det blir, se på Venezuela, ikke sant, verdens største oljereserver, ikke sant, men det jo et lut fattig land hvor folk rømmer ifra. De klarer jo ikke liksom all den billige bensinen de eller ikke bensin, men billige råoljen de har hatt da. De har jo ikke klart å utvikle noe industri av det, ikke sant? Så det liksom andre faktorer enn råmaterialer som styrer hvor rikt et moderne samfunn blir, eller se på Japan, ikke sant? Landet, altså det jo en øy som egentlig ikke har naturressurser i det hele tatt, og det jo fortsatt et av de rikeste landene i verden, ikke sant? Så det liksom det men i så kan, men problemet den her grunnleggende uærligheten da, at ingen har liksom føler at dette en konsekvens av politiske valg, men det ingen som vet at de noensinne tok valget. Mm. Ikke sant? Der ligger den store sviket. Og så det vi må spørre oss nå jo liksom det her løpet kjørt. Ikke sant? Norske strømpriser kommer til å bli mye høyere enn de har vært historisk. Kommet for å bli. Ja. Høye strømpriser kommet for å bli. Kanskje med en liten, ikke sant, skal man diskutere hvor, liksom, hva blir. Det blir sannsynligvis en, på grunn av nettap og litt sånt, så blir det, og at vi fortsatt har en del vannkraft, så at i noen år vil kanskje i snitt ligge lavere enn kontinentet, men det blir mye høyere enn det historisk har vært. Og det fordi Stortinget har valgt det. Ikke sant? Og du har stemt, og sannsynligvis har du stemt på et parti som har gått for det. Ikke sant? Men hadde du hatt noe å si hvilke partier jeg hadde stemt på? Nei, ikke sant? Det eneste partiet som har vært konsekvent imot det her har jo vært Rødt, ikke sant? Mm. Og da hadde du fått en del andre problemer, for å si det sånn da. Så sånn det som problemet at det, går, altså, det det at det kommer så jævlig sjokkerende på folk, ikke sant? Mm. Og det litt den der, som jeg mener at det derfor jeg inne på denne Anniken Hauglie økosystem-tankegangen min, at det så jævlig farlig når vi får sånne. Altså, det jo veldig populært dette begrepet ekokammeret da. Men når du får en elite som blir et ekokammer da, som sitter og bytter meninger og korrekte analyser og rapporter og tanker og det morsomme at dette økosystemet her da, hele tiden sier at de opptatt av mangfold. Mm. Ikke sant? Det jo, ikke sant? Det jo det dummeste som finnes, for at det finnes jo ikke noe mer striglet eller homogent enn en stor virksomhet, ikke sant? Altså der skal du ikke mene, der skal du stort sett ikke mene noen ting, du skal gjøre jobben din, mm. ikke sant? Det liksom et ganske autoritært system, og mangfoldigheten den kommer jo i form av da hudfarge, etnisitet, seksuell orientering eller kjønn da. Snakket mye med det, Matlari om det. Ja, men det å være opptatt av mangfoldighet burde jo bety liksom mangfold i meninger. Nettopp. Og det jo, altså det jo enfoldet vi på vei mot, ikke sant? Hvor det en sånn, liksom enten så du freak da, mm. eller så du enfoldig. Men det ja. Men det medieproblemet, for det jo, som så du skrev om det selv liksom, ja. I 2014, altså, du ser, altså på en måte, det mange små medier som på ballen, som Minerva altså på ballen på mange forskjellige ting hele tiden, men det liksom ikke, blir det ikke noe sånn en riksdebatt før det enten NRK, VG eller Aftenposten som tar det? Det jo der jeg mener, det sånn, der kommer jo denne problemet med mediestøtte opp da. Ja. Ikke sant? At det, når du gir 5 milliarder eller hva du gir til NRK da, mm. og noen 100 millioner i pressestøtte, ikke sant? Nå blir du nervøs når jeg nevnte NRK. ikke sant, du har fått sluttpakketilbud før jeg ferdig med den podden her nå.
men altså, jeg tror ikke vi kastellert med deg som gjest altså det, det, tror jeg, nei, det tror jeg ikke det dette her alt for hyggelig ufarlig. Ja. Ja, ja jeg tror det må må sterkere lut til altså. Jeg skal dra, du kan dra du har jo god tid på dette minne meg på at jeg vil snakke litt om islam på slutten da ja. jeg noterer det ikke sant Nei, skal vi se jo, altså, problemet at du får da en, du får da massevis av organisasjoner som innenfor og så kjører jo de ut masse og tar liksom hendelsenyhetene og mye av, av det som skjer og så forsvinner økonomien i å gjøre andre ting ikke sant, altså ta din podd da ikke sant, nå du liksom tidvis Norges største podcast helt på egen hånd, ikke sant? Det burde jo ikke være mulig. Mm. Ikke sant? At en person på fritida driver frem det som Norges største podcast, ikke sant? Men det sier jo litt om hvordan dette her støttegreiene egentlig dreper mangfoldet, da. Mm. Altså, Norge hadde liksom, hvis vi hadde, hvis vi skulle gjort ytringsfriheten en tjeneste i Norge, så skulle vi jo stoppet alt av offentlig støtte til medier. Det hadde vært den raskeste måten å få det til. Hvordan hadde det spilt seg ut sånn i praksis, da, tror du? Altså, hvis vi man gradvis hadde gjort over to år? Nei, du hadde fått massevis av teite arbeidsledige journalister, da, så hadde du sikkert fått... men vi er jo... NRK hadde gått over på annonser, og da hadde du hele det markedet ja, krasjet. Ja, så du hadde jo fått... NRK måtte jo tatt en stor del av reklamemarkedet, men Ja, det er inne ved at liksom, jeg har vært veldig opptatt av hva er liksom vestens problemer. Da. Mm. Og det er der jeg mener at det er jo ikke noe sånn at det er, hvis vi ser på land som ikke har mediestøtte à la Norge, da, ikke sant? Hvis vi drar til USA eller noe sånt, så er det jo ikke akkurat sånn at det flommer over av intelligente medier, eller at der er ting så veldig mye bedre. Mm. Sånn at enda mer... enda så irritert jeg på media, så tror jeg kanskje at noe av den største feilen vår er det som skjer innenfor akademia. Ikke sant? Fordi der har vi, der har du fått det innenfor, en ting er liksom naturvitenskapen, den holder nå på med sitt, men så har du det det som britene kaller for det humanities, da, eller liberal arts, ikke sant? De er i hvert fall smart nok til å ikke si at det er vitenskap. Mm. Og hvor du får veldig mye er liksom bare blitt helt sånn tatt over av noen sånn koko-folk. Ikke sant? Og der gjorde vi sannsynligvis noe feil med at når vi da skulle under arbeidsledigheten på slutten av 80-tallet, ikke sant? Så er det jo veldig lett å utdanne flere historikere eller sosialantropologer. Det er jo bare å sette inn et par benker til i auditoriet, ikke sant? Og leie inn en ekstra eksamensvakt. Mm. Så flommer det ut sånne. Og de er jo blitt, og det blir jo, og der blir jo folk, ja, altså, jeg pleier å si at eneste fordelen var godt på NHH, da, en såkalt prestisjeutdannelse, er jo det at du ikke har så himmelig respekt for prestisjeutdannelser. Mm. Du skjønner hvor mye teite folk, sikkert meg selv inkludert, da, som har gått på en prestisjeskole, og du vet hvor kørka dumme professorer du har hatt, da. Ja. Ikke sant? Så det er en sånn, Det er en amerikansk, nei, en italiensk, Siaglini heter han vel. Jeg pleier å legge det ut på hver gang Torbjørn Jagland sier noe, så pleier jeg å linke til ham. Og han har en sånn lov, som han kaller det, loven om menneskelig dumhet, hvor han sier at det finnes en andel, da, hvis du tar en gruppe mennesker, så finnes det alltid en viss andel dumme mennesker blant denne gruppen mennesker, så lenge du kan kalle det en gruppe. Ikke sant? Selv blant Nobelprisvinnere, eller blant amerikanske presidenter. Ikke sant? Ja. Så snart du har en gruppe, så vil det være noen tullinger i den gruppen. Og så sier han i tillegg at denne andelen, det kaller han da for sigma, liksom man bruker den begrevelsen, og uansett hvordan du estimerer sigma, liksom ærlig og redelig at du gir, så vil ditt anslag for sigma være for lavt. Ikke sant? Det er flere, liksom. Og det er litt der jeg... Det er så veldig mange som har denne her troen på at vi liksom skal utdanne oss ut av et hvert problem, da. Mm. Det er jo litt den moderne løsningen på det, ikke sant? Vi skal ha skolen på banen, eller vi skal
ha forskning eller men jeg tror vi allerede der at veldig mye av både forskning og skole sannsynligvis har negativ grenseverdi da. Mm. Ikke sant? Altså vi liksom se på innovasjon og sånt, hvem gründerne og hvem innovatørene? Ja, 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 ikke sant? Altså det de som dropper ut, ikke sant? Og der ligger det kanskje kanskje et håp i det da. Men at det jo sånn det der å tro at skolen og utdannelsene skal løse alt det snarere så tror jeg og det skriver jo faktisk Popper så vidt om i den der Open Society så da har han en jeg jo en sånn stor Popper-fan og der har han et lite avsnitt om han skriver om hvordan han veldig skeptisk til utdannelse- og universitetssystemet da, for hvordan det skaper konformitet og homogenitet og lydighet, ikke sant? Mm. Og det tror jeg kanskje litt av problemet vårt, at vi får veldig mye altså grå mus da, mm. ikke sant? Som lærer seg liksom å pugge pensum, men jeg tror jo, altså vi mennesker nesten, liksom hvis du lærer å, altså de fleste av oss kan lære seg veldig mye på et smalt felt hvis vi jobber hardt nok, ikke sant? Mm. Mens det å være, mens de virkelige smartingene da, de tror jeg sjeldne. Og så tror jeg også det en sånn fare at med en gang vi går utenfor, utenfor et felt vi kan noe om da, mm. ikke sant? Så er vi, ikke sant, ta meg da, så det, hvis vi skal si at jeg har et fagfelt, så vil det jo være at jeg en slags sånn kommunikatør da, eller ja, komiker, forfatter. Det liksom, der kan jeg noe på ekspertnivå, vil jeg si. Mm. Ikke sant? Der har jeg ekspertkunnskap. Men så når du slipper meg løs på andre felter, hvis jeg tar med meg den selvtilliten jeg har der, så er jeg jo mye farlig. Hvis jeg hadde tatt med meg den selvtilliten, så hadde jeg vært farlig. Ikke sant? Tenk deg meg som liksom hjernekirurg. Mm. Det helt åpenbart at jeg har jo ingenting å bidra med. Ikke sant? Eller for å ta Ukraina, eller amerikansk politikk, eller hva som helst. Men så blir det også at vi har denne fordi at du har, for å si det sånn, selv om du har forsket på Ukraina, da, og lest mye Ukraina, så er du ikke ekspert på Norge, mm. og hva den norske reaksjonen på Ukraina bør være. Ja, som med tanke på våpen og sånt. Ja, på våpen, ikke sant? Hva slags våpen bør Norge skaffe? Bør vi ruste opp? Bør vi ruste ned? Bør vi melde oss inn i NATO? Bør vi gå inn i EU? Ikke sant? Altså der, og der ligger den der hele som jeg mener er det vi virkelig må verne om, er jo det åpne samfunnet, en virkelig reell debatt, ikke sant? Hvor folk, ja, du pleier å sitere sånn litt sånn skin in the game, da, og hvor folk i hvert fall går inn litt med hud og hår, fordi de faktisk tror at det de sier er noenlunde intelligent og sammenhengende, ikke sant? Og det er problemet, fordi at det er de som nå styrer samfunnsdebatten, de tror ikke nødvendigvis at dette er intelligent og sammenhengende. De sier det fordi de får betalt for å si det. Ja. Så hva du kommer med til dem, så vil de bare bruke ulike strategier for å dekke hodet, vente. Ikke sant? Altså, se nå har vi hatt en volle, ikke sant, på slutten av valgkampen her nå, så hadde vi en del utspill blant annet fra han, bærekraftsjefen i Statoil, da, eller Equinor, Hans Sverdrup, ikke sant? Da skrev han om elektrifisering. Jeg elsker å ta elektrifisering, for der er liksom, idiotien er så åpenbar. Da. Mm. Store konsekvenser. Ja, ja, der skrev han hvor positivt det var, ikke sant? Og Tina Bru gikk veldig høyt på banen og sa sånn at nå må man slutte å tulle. Liksom, hvis man kutter man innenfor olje- og gassproduksjon, så er det like verdifullt som å kutte innenfor bilproduksjon. Ferdig snakket. Mm. Og de er jo helt borte nå, ikke sant? De holder helt kjeft om det her. De har ikke endret mening, ikke sant? Men de bare, nå skjønner de at dette er fælt, og så kommer da sånne ensomme kritikere, ikke sant, her og der, mens denne her tunge konsensusen her, det som er jo at denne her virkelighetsfornektelsen da, som de egentlig bedriver, ikke sant, virkelighetsfornektelse, fordi de får betalt for det, den kommer til og bli veldig kostbar. På et eller annet tidspunkt så må regningen gjøres opp da. Og det ser vi jo nå i strømmarkedet, ikke sant? Vi har importert europeiske priser. Vi får effekten av en idiotisk tysk energipolitikk. Den får norske strømkunder.
Men det ingen som står til, liksom, til ansvar for beslutningen, og det jo litt det skin in the game-prinsippet også, at, ja. Det at du flytter jo risikoen over på at noen andre tar den, og du ja. Slipper å stå til rette for på en måte, ja. Det du har med til hvert med beslutningen. Ikke sant, og altså, du, i tillegg så skal vi da bare, du uprofesjonell, hvis du mener at det ikke sant, sånn som da, at vi skal bare godta at Hauglie hadde en, mente en ting når hun var politiker, og nå hun NHO, så nå mener hun noe annet. Mhm. Ikke sant? Og Aslaug Haga mente en ting når hun var i Senterpartiet, eller det mente hun sannsynligvis ikke, da, for Senterpartiet gikk jo inn for alt det her, men nå mener hun det hun gjør for vindkraft. Ikke sant? Du skal liksom ikke, hva er det egentlig hun mener da? Det er liksom bare... Profesjonalitet? Ja, profesjonalitet, mens, ikke sant? Mens det jo egentlig et annet ord for, ja, dårlig ord, ja. For en sånn en betalt kognitiv dissonans. Da. Og ja. Jeg tror jo jeg tror det her er kjempeødeleggende for norsk samfunnsdebatt da, over tid, at vi får den der hvem er det egentlig som kan sette seg ned og gjøre det? Ikke sant? Det blir noen emerituser her og der da. Ikke sant? Og noen en eller annen frittenkende milliardær og som kan gå rundt der, men du har, at du ikke har jeg tenkte på det du sa med utdanningssystemet i stedet, så altså, det jo er det også et litt problem at vi utdanner jo folk, altså vi utdanner kanskje i alt for stor grad altså folk som skal bli lønnsmottakere, som jo en slags, at vi har veldig få insentiver både sånn næringslivspolitisk og grunnemessig, og veldig få grunner, med, man kan jo blande inn formuesskatten eller pakka der, på en måte, men det er veldig få grunner til liksom, ta den enorme risikoen til å prøve å skape noe, og lage noe som faktisk kan gi Norge store inntekter, utenom på en måte oljeproduksjonen. Da. Og at da vi heller får folk til, på en måte, inn i institusjoner og inn i... Altså vi får, jeg tror veldig mye av moderne økonomi dreier seg om, hvis du ser i gamle dager, da, så hadde du liksom folk som eide i en bygd, da, så var det gjerne han som eide butikken, ikke sant? Han som eide hotellet, hun som drev apoteket. Ikke sant? Du hadde sånne små lokale kapitalister som eide sin egen virksomhet. Og nå er jo alt dette blitt kjeder, ikke sant? Det er Apotek 1, det er Choice eller Scandic, det er Hennes & Mauritz som er klesbutikken. Sånn at han som før eide sin egen butikk, han er nå butikksjef. Så at du får disse store systemene da, som gjør at denne den liksom, hvem er det egentlig som er fri da? Hvem er det egentlig som kan si noe som helst, ikke sant? Altså, jobber du i Kiwi da? Ikke sant? Hva kan du egentlig mene i samfunnsdebatten? Mm. Ikke sant? Hvis du synes at elektrifisering er noe tull, eller du mener at et eller annet, altså du kan jo ikke det, ikke sant? Du vil jo få påpakning med en eneste gang. Og sånn har, hvis du er lærer, hvor mye kan du si om utdanningspolitikk før en av elevene dine vil føle seg at nå krenker læreren meg? Mm. Så du får en sånn, og da blir liksom hele dette debatten blir overlatt til de store interesseorganisasjoner da, som ligger igjen, og de er jo av sin natur, i sin natur liksom selvopptatte da, og tenker der, sånn at vi trenger, og det er der jeg mener sånn, at det hadde vært veldig hyggelig hvis vi hadde fått, eller ta din podcast da, den tror jeg begynner å bli sånn demokratisk viktig da, folk kan snakke lenge, noenlunde sammenhengende, alt ettersom hvor sammenhengende jeg er da. Alt ettersom hvor mye øl jeg har drukket. Ja, ikke sant? At du får, men den er liksom, den er viktig der, ikke sant? Eller sånn, ta Dagsnytt 18, ikke sant? For der får du sånn, det er jo så kort tid da. Mm. Det skal spisses, det skal gjøres, det skal ta sånn. Men så hadde jo vært veldig interessant å ha en sånn, jeg har sagt mange ganger, ja. Jeg har tatt en sånn skikkelig lang debatt da, mellom en tilhenger av elektrifisering, og en som var motstander av elektrifisering, at de fikk snakke sånn ordentlig lenge om det. Fordi at da vil jeg tro at
at veldig mange av disse tjuvtriksene da, ja, helt klart. Som du kan gjøre I en 5 minutter, mm. den kan du ikke gjøre I en time. Nei, nettopp. Det har jeg altså erfart. Altså, jo lenger du snakker med folk, jo vanskeligere det på en måte å lese et, eller si sitt innøvde budskap. Altså, det kommer en, jo lenger du snakker, jo mer ærlighet og mer, skal vi si, bunn, hvis du har noe bunn, da. Altså, hvis du har noe substans, vil du jo på en måte enten bli avkledd, eller vil komme frem jo lenger du kommer ut I samtalen. Da. Og det som med debatten på NRK 1 sånn, jeg skjønner jo ikke helt at alt så utrolig linært og tidslåst. Altså på en måte at program varer I 20-30 minutter. Altså jeg tenker hvis jeg hadde vært tenåring nå, så bare sånn, hæ, hvorfor varer det bare 20 minutter? Hva greia? Altså, vi har jo noen der fotballkamper, for å ta et godt eksempel. Altså, hvis de går til ekstra en gang og straffekonk, så går vi ikke til neste program. Da flyttes jo programmet, og sånn burde jo debatten vært. Altså, hvis debatten krever at den 2-3 timer lang, så kjører vi debatten så lenge da. Hva som kommer etterpå så jævlig viktig? Du har jo 2 andre kanaler også. Og så kunne de heller bare, og sannsynligvis jo det fremtiden, at man tar og, man kjører en debatt som livestreamet, og så lager man en redigert versjon da. Kan man gjøre. Som man legger ut etterpå hvis noen vil ha disse 25 minutters greiene. Men det jo der for å bli optimist, da. Ja. Ikke sant? For å også bli grunnleggende. Og der føler jeg jo at det positive ligger, ikke sant? At vi begynner nå, altså, som fremveksten av podcasts, ikke sant? Det jo kjempebra. Hvem som helst kan sitte og snakke I vei, og du ser jo de podcastene som topper, ikke sant? Mm. Og det jo fantastiske temaer folk snakker om. Det enn så lenge også faktisk veldig demokratisk teknologi, for dette her podcast jo en fryktelig gammel Apple-teknologi, som sånn RSS-feed-basert, hvor man egentlig bare skulle ha en MP3-fil som ikke var større enn 150 megabyte, og det var bare sånn, skulle passe til iPod'en, for det heter iPodcast da, som skulle passe liksom inn I den der lille første pre-iPhone-enheten til Apple. Ja. Og så har jeg bare formatet egentlig på å vokse seg veldig sakte, veldig sakte, men sikkert oppover, og så har man liksom sett liksom effekten at, og det grunnen til at den så demokratisk, den podcast-teknologien, at det er, du kan bruke hvem som helst distributør, så på en måte hvis, selv om du bannlyst eller kanselert, for hvis du på YouTube da, for eksempel, så det på en måte hvis YouTube sier at nå har du fått 3 strikes, så du ferdig. Du får ikke komme inn der mer, og de fjerner jo også podcaster, og de kan fjerne Twitter-konto, og Facebook kan fjerne det I et fingerknips da. Men den RSS-feeden her kommer til å ligge ute så lenge internett åpent, og den på en måte RSS-teknologien ligger der, så det et 100% demokratisk teknologi da, hvor liksom hvem som helst kan sette opp min podcast I en slags portefølje eller hva som helst, for den gratis og tilgjengelig der ute. Og det jo så veldig sånn underlig hvordan den RSS-podcast-teknologien, nå kommer sikkert noen teknologer til å arrestere meg at det ikke helt presis her, men I bunn og grunn så ser jeg folk på det som en utrolig, alle kan delta demokratisk ting, og så det tabeller og lister man kan hevde seg på da. Det jo fantastisk, så tenker jeg... Hvor lenge var det da? Ja, men samtidig så tenker jeg at det som kult her jo... På en side så har vi da et helt nytt fenomen, men samtidig så det igjen en sånn aktualisering av det eldste som finnes. Da. Og det jo liksom mennesker som snakker sammen. Mm. Og det desentralisert. Etter min idé av podcasten og RSS-feeden, så mener jeg den ganske desentralisert i forhold til for eksempel Facebook, alle de andre big techene som jo kansellerer deg hvis du får nok trøbbel, da, eller lager nok trøbbel for deg selv. Ikke sant? Og da får du... Nei, og da har du en sånn... Så jeg tror jo... underliggende her, så det så lenge vi, og det har jeg sagt før, så lenge vi klarer å holde oss unna blindsoner, da, at vi ikke får for store blindsoner, og folk snakker noenlunde ærlig, så tror jeg liksom at det liberale samfunnet vinner. Ikke sant? Så lenge vi får frem motstemmer. Og så må vi, og det popper opp, ikke sant? Altså, det vanlige folk, da. Mm. For å bruke det uttrykket, er jo de fleste jeg kjenner, det mange som sier at folk så, nå har jeg sagt at det mye, og det sier jeg litt sånn, at det mye dummere folk I elitene enn det man tror da. Ikke sant? Og spesielt fordi at mange som I elitene går ut over det feltet de kan noe om, med arrogansen de har fått gjennom et verv, ikke sant? En professortittel eller en litteraturpris eller hva det Og da blir de direkte farlige, ikke sant? Meg som nevrokirurg. Men hvis jeg tenker på vanlige folk, da, så blir jeg jo veldig ofte
imponert over hvor liksom hvor hvor smarte folk ikke sant? Altså hvordan folk legger sammen, ta sånn strømprisen, ikke sant? Folk skjønner jo at når det blir nok kabler så får vi kontinentale priser. Mm. Ikke sant? Den skjønner, ja, det liksom legger jeg en ledning til naboen, ikke sant? Så vil jo naboen trekke opp mitt forbruk, altså folk skjønner sånne ting, selv om da altså, så det sånn eksempel på hvordan det sannsynligvis en god del folk som utdannet til å ikke skjønne det, da, fordi at de så lydige, ikke sant? Sånn som Westgaard Halle, da, for å ta en sånn stortingsrepresentant for Høyre, som ikke har skjønt det her i det hele tatt, i hvert fall i det jeg har lest fra henne. Da. Mm. Eller tidligere enda verre, liksom at du har en Tina Bru, ikke sant? Kommende sannsynligvis liksom, Ernas etterfølger, og som ikke har skjønt dette i det hele tatt, ikke sant? Altså, du skulle jo tro at det var pinlig å ikke ha skjønt det her. At det var en eller annen sånn... Men de bare fortsetter, ikke sant? For de vet jo at det som her, at denne debatten over. Ingen, ikke sant? Senterpartiet prøver å reise den litt. Fremskrittspartiet, men den kommer ikke før man kobler på et eller annet oljefelt, og det enda drar seg til, ikke sant? Men da kommer... Ja, altså det... Det yrkespolitikerproblemet som ligger i bunnen her, hvordan man ble politiker, eller hvilke personer var som endte opp å bli politiker før kontra nå, at vi har gjennom liksom, ungdomspartiene, man går løypa, og et ting som jeg synes veldig pussig, jeg vet ikke om jeg mener bare at vi har statsråd og politikere som har verb og posisjoner med ting de ikke har noe, overhovedet ikke har noe faglig erfaring eller noe som helst fra. Så du kan tenke deg Støre nå da, når han satte sammen den regjeringen sin, så må han da først, så må han da tenke på at det skal være kjønnsbalanse. Ja, 50-50, ja. Eller i hvert fall helst 60% kvinner da, 40% menn. Så hudfargebalanse. Og så må han tenke på geografi. Ja, ikke sant. Og så må han tenke på at liksom fagbevegelsen skal få sine folk. Og når du legger på, altså desto flere, dette jo sånne ganske sånne vennerdiagrammer da, ikke sant, som du legger opp på hverandre, og til slutt så får du jo et spørsmål om kompetanse, og det jo helt åpenbart at det liksom, det jo uinteressant, ikke sant, det jo ingen intellektuelle stjerner i denne regjeringen, ikke sant, og Det er altså tiden da en Gudmund Hernes, da, for å ta en intellektuell stjerne, ble løftet inn i regjeringen, tydeligvis over, ikke sant? Kanskje for at det gikk så dårlig da man hadde Victor Norman, da. Men det er liksom blitt en sånn at du skal liksom ha politikere, og politikere skal på en måte kunne politikk, og så skal de da gjennomføre det som i partiprogrammet, men det å liksom ha fagkunnskap, det blir nesten et problem for å gjennomføre politikken. Mm. Og det klart at når politikken er veldig teit, da, så det ikke noe fordel å vite at den teit. ikke sant? Så det blir jo litt sånn skjebnen til, nå var det han Terje Aasland som overtok for denne stakkars Mjøs Persen, da, som energiminister, ikke sant? Mm. Og han kan sektoren bedre. Problemet jo at han skal gjennomføre en politikk som akkurat like teit. Mm. Sånn at det kommer jo ikke til å skje noe så lenge det er bare et spørsmål om tid, før han like upopulær som forgjengeren. Ikke sant? Altså det er ingen som har eneste måten å bli populær på som olje- og energiminister nå, hadde jo vært hvis du hadde endret politikk. Ikke sant? Og så, det er greia, men det... ikke sant, der ser du litt igjen med Hadia Tajik da, ikke sant, der ser du sånn at hun prøvde jo på en veldig dristig sånn kommunikasjonsmanøver, ikke sant, hun prøvde å skylde på Aftenposten, og gjøre seg selv til medieoffer, og at da hensyn til egen sikkerhet, ikke sant, og fikk jo en fenomenal støtte på Facebook første helgen, og alle var varmet for Tajik, for Tajik, og så viser det seg at det kommer liksom det ene skelettet etter det andre ut av skapet, og nå hun sykemeldt, borte som nestmedleder, borte som statsråd. Mm.
Og den eneste som fornøyd der jo Trond Giske, ikke sant? Ja, det vil jeg anta, da. Vi har jo pratet mye om Trond Giske de tidligere episodene, for de som, altså Ole Asbjørnes har jo vært her flere ganger, så for dere som har lyst til å høre mer etter det her, så er det sånn, der jo, vi har vært borte i problematikken her flere ganger. Ja. Ja, og hva skjer, blir det comeback med Giske nå, eller er det helt fullstendig? Jeg tenker jo sånn, det er jo helt åpenbart at Arbeiderpartiet har ingen som har Trond Giskes dimensjoner som politiker i rekruttfeltet. Som faglig sett, selvfølgelig. Nei, altså som, rett og slett som politiker, ikke sant? Trond Giske er, intelligent, han er flink til å snakke for seg, han har veldig politisk nese, det ser du jo med dette Nidaros AP, ikke sant? Dette partilaget han har stiftet, og som har fått x antall tusen medlemmer, og som han bruker på lyttepost, ikke sant? Så han er jo, og så kan du også si at jeg tror nok Trond Giske er politiker på ordentlig, da. Og da vil jeg si, kontrasterer han med for eksempel med Siv Jensen, da. Jeg leste nettopp Siv Jensens biografi, og den er jo fascinerende, for at der leser du da en tidligere statsråd og partileders biografi, og så skjønner du at hun er ikke spesielt opptatt av politikk og samfunn. Nei. Ikke sant? Siv Jensen var liksom telefonselger i Radio Norge, eller hva det var, og så var hun, hadde moren hennes meldt seg inn i FRP, og så kom hun for å hente moren på et narspill, og da kom hun med snakk med noen i Oslo FRP, og så meldte hun seg inn i FRP, og før hun visste av ordet det, så hadde hun fått jobb i Oslo FRP og i bystyret. Så det var liksom en karrierevei, da. Ja. Så var det kulere enn andre karrierevei, og så tok hun bare på den sjansen. Men du, altså, her har du da et menneske som har vært sentral i norsk politikk da, i nesten 30 år, og som i sin biografi ikke reflekterer over samfunnsutviklingen overhodet. Ikke sant? Det eneste hun forteller om er liksom, da gjorde jeg det, og da gjorde jeg det, og så kom den sexskandalen, og så ryddet jeg opp i den, og så kom en annen sexskandal, og så fiksa jeg den. Sånn administrator. Ja, helt administrator, totalt som daglig leder i FRP. Ja. Ikke sant? Helt, mens Trond Giske, tror jeg nok er et politisk dyr. Altså, Trond Giske er virkelig opptatt av samfunn og politikk, og han kan sin Machiavelli, for å si det sånn. Og har den helt inne da, og vil bli politiker. Og det synes jeg er fint da. Jeg foretrekker jo politikere som er opptatt av politikk, men så har jo da Trond Giske dette at han har vært ufin mot masse damer. Mm. Ikke sant? At han er, at han har masse damer som sier med sykdom. Men det som jeg tenker på er jo, når er det Trond Giske har lidd nok? Når er han, går det an og liksom... Har han sonet sin straff? Ja, altså jeg vil jo si at det er åpenbart for meg at Trond Giske har vært gjennom et helvete. Du skal være veldig... Altså fyren har liksom, han har gått fra å være nestleder og stortingsrepresentant til nå driver han vel og tar en master, ikke sant? Og tusler litt på Facebook med sitt eget partilag. Altså han har opplevd et fall som har vært ekstremt. Og han har opplevd det, fordi at det sa jeg jo før, at han har blitt fremstilt som liksom Norges Harvey Weinstein. Mm. Men Harvey Weinstein var en serievoldtektsmann. Mm. Ikke sant? Som liksom, og Trond Giske har, uansett hva Tajik sa da, hun mente jo at hun reagerte som jurist, så har ingenting av det som har kommet frem, er i nærheten av straffeloven. Ikke sant? Altså det er ikke dermed sagt at det er greit, men det er ikke nærheten av straffeloven, og han har lidd for det. Og nå er han liksom gift, og kona hans klarer å tilgi ham, han har fått 2 barn. Og da tenker jeg sånn, hvor lenge skal han... Og så er det åpenbart at han også er, at det er noen som likte å ta rotta på han. Mm. De ville jo liksom knekke Trond Giske. Internt i partiet, ikke sant? Og det virker jo som... Og det tror jeg er kanskje der... Arbeiderpartiet er jo blitt et offer for sin egen suksess, ikke sant? For det var jo en bevegelse som var fylt med idealister, og som virkelig skulle skape et bedre liv, og så er det blitt, etter hvert så er Arbeiderpartiet mer og mer å anse som en organisasjon som har en historie, da, som binder dem, men hvor menneskene som er med der er jo ikke idealister, ikke sant? Altså, du har jo en partileder som søkte jobb i Høyre, ikke sant, og som er liksom, altså,
Støre, han søkte jobb i Høyre. Det var Helge Lund som fikk den jobben. Han takket nei da, visst nok. Mm. Men altså, han er jo... Støre er jo en... kristendemokrat, ikke sant? Så mener jeg helt sånn åpenbart hvis du skal plassere ham ideologisk, ikke sant? Altså, han er ikke noe sosialist, ikke sant? Dette er en gjennomborgerlig mann, ikke sant? Som er på hytta si... ved Arendal, familievåpen i flaggstanga, ikke sant? Sånn har vi alltid gjort det her. Altså, han er Oslo Vest på sitt beste, kanskje. Og i tillegg til det, så er han jo ikke noe... Altså, han melder seg jo inn i Arbeiderpartiet etter intens overtagelse i moden alder, og etter å ha gjort en karriere som karrierebyråkrat, så gjør han liksom et sjakktrekk for å komme enda et skritt videre. Mens Trond Giske er jo Arbeiderpartiet på ordentlig, da. AUF-leder i Trondheim tidligere, så jeg vil jo si at liksom, hvis jeg var i Arbeiderpartiet, så ville jeg sagt at nå var det på tide å tilgi Trond. Mm. Og det er jo rett og slett for at de trenger jo Trond. Ikke sant? De har jo ikke, alle har sagt at det var på grunn av Trond Giske. Han har jo til og med fått skylden for at de ikke har noen talenter. At de sier at alle... Han har skremt vekk alle? Ja, altså, han skremte vekk så mange og var så utrivelig. Akkurat, ja. Men det har jo ikke blomstret etter at det ble kvitt Trond, for å si det sånn. Nei. Det er ikke sånn at det kommer inn der. Og så er det jo en sånn annet at jeg lurer på, altså, nå lever vi i en tid hvor vi er veldig tolerante, da, overfor det seksuelle, for å si det sånn, så lenge det er frivillig. Mm. Ikke sant? Altså, folk skal kunne være polyamorøse og holde på sånn som de vil, og det synes jeg er fint, liksom, mm. at det er privatliv og... Hvis de finner glede i det og de ikke skader noen, så kjør på, men liksom ta hensyn. Mm. Men på det området her, så er det plutselig blitt en sånn der, han er umulig å tilgi. Han ble den første store MeToo-greia i Norge, var det ikke det? Ja, og så er det jo en veldig tuslete sak, da. For at det er liksom, hvor er voldtekten? Mm. Ikke sant? Hvor er den hun som ble presset inn? Ikke sant? Hvis du leser Siv Jensen sin biografi da, om disse sexhistoriene i FRP, de er jo mye verre. Ikke sant? Hva var det for noe? Det var jo endeløst, men du har jo denne 16-åringen til Søviknes. Da. Ja, selvfølgelig. Ikke sant? Som da først har frivillig sex med Søviknes, og så går hun grinende fra soverommet hans til en annen FRP-er. Som da også dytter henne inn på et rom av sex med henne, også det frivillig. Ikke sant? Så det er liksom, og hun, altså det er en så stygg historie, men Søviknes ble statsråd igjen da. Mm. Ikke sant? Sant, sant. Og, og det skal jeg ikke si, altså, det var jo ikke riktig det han gjorde. Ikke sant? Ingen som er, men jeg mener jo nå en gang at vi må kunne tilgi da. Men at, og for meg så blir det liksom åpenbart at de som ikke vil tilgi Giske, det er jo av, det pågår en kamp om Arbeiderpartiet sin sjel da, yes. mellom et Oslo Arbeiderparti, som jeg føler er sånn MDG-SV-light egentlig, mm. en sånn Oslo-intellektualismen, og Giske, som du kan si er sånn fagbevegelsens Arbeiderparti, vanlige folk på ordentlig. Og hvor denne Oslo-gjengen vet at hvis de slipper tilbake Giske, så gjør han det til et annet Arbeiderparti. Ikke sant? Så det er jo ikke handlingene til Trond Giske som holder ham ute nå, det er politikk, ikke sant? Det er kynisk at man da, hvis han stiller frem, så vil det være rulle ut fra Oslo en eller annen som sier det. Mm. Så jeg er ikke noe... Men jeg tror... Men jeg synes, liksom, jeg synes det er på tide å tilgi ham, da. Jeg synes det er kjempegode poenger. Altså, jeg har jo ikke noen stilling til det her, men jeg er jo heldig måtte være helt enig med deg. Altså, både på det prinsippet, så vi snakket om helt innledningsvis i MeToo-runden, og jeg har hatt noen gjester der som også var sånn utsatt for sånne MeToo-kampanjer. Altså, det er ikke noe endedato på den straffen, eller på en måte den, skal vi si, prosessen du har vært gjennom MeToo, så er det sånn en stempling som ligger på deg, og som skal holde ute av ditt fagfelt eller politikk i til evig tid. Det er jo ikke, vi drapsmenn kommer jo tilbake igjen til samfunnet. Liksom, altså. Ja, så Veronica Orderud har jo glad intervjuer i Dagblad hver eneste uke, ikke sant? Når hun får nye svigerforeldre, så er det sikkert sånn sponsatur med nye svigerforeldre til syden av Se og Hør. Men det er jo, jeg vet ikke om det er du som har sagt det, eller om jeg har lest det, men som har sagt, som jeg så hang meg, så tenkte mye over sånn at det som er liksom, skiller Trond Giske fra kanskje mange andre Arbeiderpartipolitikere som
kanskje sånn følelsesmessig eller sånn inntrykk, da, det blir jo veldig anekdotisk, men at han virkelig vil det beste for Norge, og du får ikke kanskje akkurat den samme følelsen av mye av dagens politikere som sitter i øverste posisjon nå. Ja, jeg tenker, jeg tror jo, altså, Trond Giske er nok ganske opptatt av Trond Giske, men det som jeg tror er en god politikers egenskap, da, og hvor han tjener, er nettopp denne i evnen til å fortolke hvor velgerne er på vei, og forstå det. Vi lever veldig, ikke sant? Altså, instinktet til oss alle er jo når det er noen vi er uenige med, eller en retning at vi stempler liksom dumme eller teite. Mm. Og så tror jeg det Trond Giske nå, for eksempel i strømkrisen, gjør, at han forstår hvorfor dette sinnet kommer fra, ikke sant? Han tar det. Jeg tror for Jonas Gahr Støre, da, så er strømkrisen er bare en sånn, ja, men herregud, de har jo fått erstatning, og vi har jo vedtatt dette, ikke sant? Altså, og Jonas Gahr Støre har jo aldri bekymret seg for regninger. Mm. Ikke sant? Altså, han vet jo ikke hva det er for noe, å ha økonomiske bekymringer. Mm. Ikke sant? Trond Giske er jo fra sånn jevn middelklassekår i Trondheim, ikke sant? Så han har jo liksom hatt i hvert fall normale økonomiske bekymringer, da, og vil liksom merke en strømregning som tre- eller firedobler seg. Mm. At det biter litt, ikke sant? Og har i tillegg da venner som, fra et bredt lag, ikke sant? Og den evnen der til å virkelig liksom fortolke hva som skjer, og ta det inn i politikken, det er en av grunnene til at jeg tror at vi trenger Trond Giske, da. Mm. For å si det sånn, eller at Arbeiderpartiet hadde i hvert fall trengt ham, og denne regjeringen hadde jo vært mye bedre stilt. Altså vi har da, hvorfor er ikke Trond Giske arbeidsminister, da? Mm. Han hadde gjort en glimrende jobb, ja. Ikke sant? Fordi han for noen år siden var ufin, ikke sant? Og så sier jeg at det var, men han har da pinet, er det virkelig noen som mener at han ikke har fått straff nok? Jeg kan jo ikke tenke meg liksom, jeg er ganske sikker på at jeg heller, hvis jeg hadde fått valget da, mellom å gå gjennom det han har gjort, og 2 år i fengsel, mm. så hadde jeg jo tatt 2 år i fengsel glatt. Ikke sant? Å sitte på cella og lese og, ja, men kontra det er, altså, den ydmykelsen her, og han har jo blitt, ikke sant, jeg gjør det jo selv i mitt eget stand-up-show, ikke sant, mm. alle har jo en Trond Giske-joke, mm. ikke sant, det er jo... Og du har en fast den i... Jeg har en fast, ikke sant, det er kjempesuksess, særlig her i Trondheim. Var det ikke det du skrev til meg, at du har testet ut i starten et eller annet, så gikk folk ut av salen, eller var det en annen joke? Ja, det var en annen, det var når jeg tullet med Ari Ben, oh, ja. Litt tidlig, ja, det... Litt det har jeg sluttet med. Det er jo bra, det er jo morsomt med sånne, at sånn den stand-up-reisen mm. du har vært gjennom, så det er jo det der å teste ut vitser på sånn tidlig, altså, det er jo litt av magien med hele det, skal vi si, profesjonen der, og det å være stand-upper og liksom teste ut ting, være jævlig drøy og hele tiden balansere på sånn knivsegg av å være... Ja, du har en veldig sterk begrensning som stand-upper, da. Og det er jo den at folk skal le. Ja. Ikke sant? Hvis de ler, så er det morsom. Hvis de ikke ler, så er det ikke morsom. Det gjør jo den kunstformen, jeg mener at det er en kunstform, mm. Ekstremt givende og krevende, mm. og totalt nådeløs. Ikke sant? At det er, du må gjerne synes selv, og så kan du gjøre noen sånne, du kan gjøre noen triks, da. Det lærer du deg etter hvert, ikke sant? Som det er noen stand-upere som for eksempel alltid får litt latterkrampe før de forteller sin egen vits. Ja, ler av sin egen, det ja, de smitter. Sånn, ikke ja, sant? Og så, ja. Og så får du da liksom, å herregud, nå ler han, ikke sant? Og så begynner folk å le av det. Mm. Eller du lager en sånn, at du krøller sammen en lapp etter en vits som ikke flyr, og så sier du, ja, den kaster jeg i arkivet. Mm. Og så ler folk av at du ikke fikk lø, ikke sant? Men, ja, exakt. Men det er jo juks, ikke sant? Du skal jo ha, de skal jo le av punchen din. Mm. Og så er det da liksom at det å få dem til å le av den punchen, da, hvordan det, og da kan du jo, og da mener jeg liksom, hvis du er virkelig god, da, så klarer du å få folk til å le av absolutt alt, ikke sant? Men på en sånn god, fin måte, da. Mm. Ikke sant? Det dreier seg om, grunnleggende sett, så dreier jo stand-up seg om å spre glede. Ikke sant? Det er 100, 200... 50-10 mennesker i et rom, og så skal de le sammen og dele glede, da. Mm. Sånn at et godt stand-up-show er jo en sånn enorm endorfin-fyllende begivenhet, da, hvor du er virkelig sånn fylt med glede, da. Mm. Ja, en fin måte å si det på. Ja, ja. Det er liksom jobben som stand-upper.
Og da det, og da det klart den der, og det jo litt sånn amatørfeilen som stand-upper, jo å tro at du går opp og liksom sier, ikke sant, på alle sånne amatørkvelder, så det jo noen som legger inn og sånn vitser om veldig drøye ting. Ja. Ikke sant? Men du må liksom ha en sånn, det må være, du må få med deg folk da. Ja. Men er det sånn litt med som musikk og, i hvert fall som musikk i egen verden, som jeg snakket om med Espen Linn, hadde en veldig bra sånn kreativitetssamtale med han, ja. At du, å gi ut en låt du selv ikke synes er helt bra og ikke liker, jo helt fånig. Så hvordan, hvis ikke du selv liker den, da kan jo ikke folk komme til å like den låten. Eller er det litt sånn med vitser, at du, på en måte, du må virkelig kjenne inni at den vitsen her er faen meg morsom, den synes jeg selv er morsom, og da er det... Er litt samme prinsipp. Ja, ja, men det er, jeg tror det er mye mer vitsene er når du står foran. Altså, det du tror er morsomt, det er ofte, altså, jeg føler at publikum er, du er veldig avhengig, det som gjør det vanskelig å være stand-upper i Norge, da, er at du burde egentlig stå, egentlig så burde jeg jo, nå prøver jeg å få stått en til to ganger i uka da, på diverse sånn, småskala steder. Ja, det var jo jævlig mengdetrening da. Ja, det er, men det er egentlig for lite, ikke sant? For egentlig så burde jeg jo stå hver kveld. Yes. Og kanskje to ganger hver kveld. Mm. Fordi at vitsene dine blir, det er, altså, det er, publikum er helt essensielt del av skapeverket. Mm. Og du finner på vitser med publikum, og når du merker at de ler litt på den, så går du kanskje en annen vei der. Så det er veldig en sånn, kunstform hvor du liksom er avhengig av, og hvis du da, og det er jo motsetningen til en roman, for en roman er jo å sette deg alene på et øde sted, skrive som søren, kanskje har du flaks, så har du et første utkast på 3 måneder, har du uflaks, så tar det 3 år, ikke sant? Og så viser du det frem. Mm. Mens her er det jo, der er du mye mer avhengig av, liksom, at hvis du vet hva du holder på med da, så blir de 3 årene produktive. Mm. Og hvis ikke, så har du jo bare lagd veldig mye kladdark, da. Ja. Men som stand-upper så er det en sånn der gi og ta med publikum hele tiden. Altså, du er liksom avhengig av at publikum spiller deg litt gode, da. Mm. Og få den der, i hvert fall min karakter, da. For det er jo også det du ser med stand-up, da. Det er jo veldig, veldig mange forskjellige måter å få lattere på. Humor er et sånn... Ja, det er jo sannsynligvis noe av det vi, i hvert fall har en sånn vitenskapelig perspektiv da, kan minst om. Ikke sant? Altså, hva er, ikke sant? Og det morsomme der er at det finnes jo masse humorteorier og sånt, men, og det blir jo litt som litteraturteori, ikke sant? Alle som er opptatt av humorteori, eller litteraturteori da, de er jo aldri morsomme eller kan skrive. Mm. Ikke sant? De er liksom bare... så kunnskapen, og det er jo litt sånn der at hvis du vil jo aldri foreslå at en arkitekt var en arkitekt hvis det ikke var mulig å bygge huset hans. Men det holder jo ikke å lese poetikken til Aristoteles da, for å bli forfatter. Eller liksom at det hjelper deg noe på vei. Mm. Eller at det hjelper deg å lese en humorteoribok. Ikke sant? Det som hjelper er jo å gå på masse stand-up-show, eller å bare prøve å være morsom med venner hele tiden. Ikke sant? Få erfaring. Ja, få erfaring, praksis, ikke sant? Mm. Det er en ting jeg alltid har lurt på. Jeg er veldig opptatt av førsteinntrykk, første gang jeg møter mennesker, for jeg vet at førsteinntrykk sitter så jævlig lenge i hvordan folk kommer til å behandle det gang nummer 2, 3 og 4. Er det sånn at hvis du kommer litt på kant og får en dårlig start på stand-up-show, er det mer eller mindre kjørt da? Er det veldig vanskelig å snu det? Det er veldig vanskelig å snu det. Jeg tror du må, altså hvis folk skal le av deg, så skal de føle seg litt trygge, og de skal like deg. Mm. Så du må virke litt sympatisk at du har det. Og hvis du får en sånn grunnleggende tro på at du er sympatisk, så kan du gjerne spille på det, men å gå, og det er igjen en litt sånn en nybegynnerfeil, at man kanskje har sett en eller annen litt sånn slem komiker, men komikeren må, man må tro at komikeren er snill da, ikke sant? At du har der, hvis ikke så blir han bare en mobber, og da ler ingen. Og der er igjen en sånn fare at hvis du da prøver å få sympati med liksom å fremstille deg litt stakkarslig,
så slutter folk også å le av deg, for da tenker de at det jo synd på deg. Mm. Kan ikke le av Ole Asbjørn, han jo herregud liksom, for en traumatisert sjel. Vi må jo være snille med ham, vi kan gi ham kake, men vi gir ham ikke latter, ikke sant? Mm. Så, det, så du har en sånn kjempe... Ja, det er helt uhyre, men det er, jeg pleier å si at stand-up er ekstremsport, en mental ekstremsport, ja. For det skjer jo i samtid der og da, og det blir litt annerledes hver gang. Altså, det, ja. Den kunstformen der har min full respekt. Altså, det er det en ting på til jeg som alltid sånn, ser for meg som dette jeg kommer aldri til å tørre å gjøre, eller kjenne at det har jeg ikke i meg, det er sånn... Det er det stand-up-game. Jeg kan aldri se for meg, og jeg virkelig sånn ser opp til og virkelig beundrer de som står og som behersker det gamet der, og har det scenetekken når du har gjort det et par år. Det synes jeg det synes jeg er veldig inspirerende. Ja, det flinkeste der er helt... Altså, sånn, trollbindet publikum. Ja, de flinke der er jo helt... Og det ser du kanskje litt, men det er jo litt sånn jeg tenker på vår tid. Da. At det er kanskje at du har da, en president i Ukraina, da. Mm. At den modige mannen her er en komiker. Ikke sant? Altså han som tør, ja, nå skal jeg ikke overhovedet sammenligne meg med ham, men liksom, jeg tror det ligger, der ser du komediens styrke da, ikke sant? Og hva er forskjellen på komedie og drama? Mm. Og da pleier jeg å tenke at et drama eller en roman, en seriøs roman, så gestalter du karakterer. Og disse karakterene er ofte sånn, hvis du tenker en James Bond-film, ikke sant? Mm. Så det skjer aldri noe galt når James Bond skal elske med en kvinne. Mm. Ikke sant? Mens i virkeligheten, så kan det godt være at noen faller ned fra senga, eller at det kommer noen merkelige lyder, eller at en hund hopper opp, og, ikke sant? Ja. Altså, sannheten er alltid liksom... Og humor dreier seg veldig mye om sannhet, da. Mm. At det å liksom få folk liksom fjerne det liksom det vi holder for blikkene til verden da. Og det er jo det Zelensky gjør nå, ikke sant? Han viser oss jo hvem Putin egentlig er. Ikke sant? Mm. Og det er jo du kan tenke deg hvor provoserende det er for Putin. At den som han her kommer han da KGB-mannen. Mm. Masse altså denne macho-fyren, ikke sant? Og så er det en sånn jævla komiker, da. Som bare sitter der og holder ut. Mm. Ikke sant? Altså, han tenkte jo ja. Så, ja. Jeg jobber med 10 minutter om Putin, da, så får vi se om det blir tusen det, da. jobber med 10 minutter? Jeg skal ha et sett, liksom, hvor jeg gjør narr av Putin. Ah, ja, i stand-up-showet? Ja, i stand-up-showet. Ok. Ja. Som du jobber med nå, som du tenker på? Ja, som jeg jobber. Jeg har prøvd en del av det. Ja. Så, hvordan har det funket? Det funker bra i 1 minutt, så det 9 minutter igjen da. Ja, det er jo start, ja, det er jo morsomt. Men det er jo... Så det er det å få, men det er litt sånn, nå tror jeg jeg ser hvordan jeg skal, og så er det det å teste det da. Mm. Og så innimellom så svikter jo mot det. Ja. At jeg tenker, faen jeg trenger litt bekreft, og så kjører du noen gamle greier som du vet funker da, og så noen modifiserer. Ja. Og så, ja. Du var jo på, det går jo rykter om at du hadde et helsikkes stand-up-show på latter da, som sånn, er det... Det er jo, nei, største scenen, jeg vet ikke, men det er jo sånn, er det liksom å komme fra de forskjellige liksom stand-up-scenene opp, altså latter, er det en slags elite-serie, eller for de som ikke er liksom bevandret i? Ja, det er jo den store, det er jo den scenen i Norge som er liksom, ja. Som er proffene, og så er det jo, så skal det sies at det gror veldig bra utenom latter nå da. Mm. At det er morsomme, veldig morsomme folk, som ikke har stått på latter. Ja, for man kommer mer sånn ut også. Er, som er, altså som er, så jeg tror jo sånn stand-up er litt som podcast da. Mm. Jeg tror det er en sånn kunstform som er veldig i tiden, og som folk liker, og som i tillegg så er det veldig mange som sier til meg at de elsker stand-up da, og så nevner de at de har sett ulike sånn Netflix-specials med den og den. Mm. Og det er kult, jeg ser på det selv. Som med Chappelle og sånn. Ja, ja men det er jo ikke ordentlig stand-up. Nei. Ikke sant? Altså stand-up er jo et menneske, en mikrofon og et publikum, og det skjer live der og da. Og så er det helt, ikke sant, på de gode kveldene da, så skjer det jo noe helt magisk. Mm. Og så er det over.
Og så har du kanskje et eller annet sånn lite filmopptak av det. Men det jo en blek skygge av en skygge, ikke sant? Det som å... Ikke sant? Det for å være litt høystemt, da, så det liksom litt sånn at du kan tenke deg at du kysser en vakker kvinne. Ikke sant? Mm. Jeg kysser min Marianne, liksom, og det helt vidunderlig. Og så har du liksom bildet av at jeg kysser. Ja. Ikke sant? Det, liksom, det kan jo ikke sammenlignes. Mm. Nei, det er specials-greiene. Det også sånn, en slags, som jeg skjønner på liksom, de proffe store komikerne, at det sånn specials, det en akkumulasjon av alt materiale de har jobbet med i ett eller to år, liksom til fin, altså, vitser, sånn fin, hva heter det, sånn finpusset. Ja, og så endrer du, ikke sant? Du tar, sånn som jeg har en i min, hvor jeg, uten sammenligning til noen av de virkelig store som du nevner der, da, men hvor jeg, ofte så det at du endrer synsvinkel, da, ikke sant? At du snur opp ned, hvem hvis du tar en krangel, for eksempel, så hadde jeg en del som hvor jeg var den aggressive da. Mm. Og da fant jeg ut at det var ofte veldig lite morsomt, for at jeg var jo en sånn stor mann med skjegg, så hvis jeg ble aggressiv, så virket jeg veldig truende. Mens det var kjempemorsomt at noen var sinte på meg, og jeg ble redd. Mm. Ikke sant? En sånn stor skjeggete mann som er redd, det litt morsomt. Mm. Ikke sant? Og liksom ser sterk ut, ikke sterk, det litt morsomt. Det bryter med fordommen. Ja, det bryter og liksom løser opp den der. Og det du avhengig av publikum for å få da. At den der, og det derfor du ser sånne, at du har sånn på prøverør eller andre steder hvor liksom, at ganske kjente folk må teste. Da. Mm. Ikke sant? Altså, du kan ikke, jeg jo mye mer sånn at hvis jeg skriver en, hvis jeg skriver prosa, da, så jo mye mer sånn at jeg gir litt faen i hva folk sier. Da. Mm. For da tenker jeg sånn, nei, men det, liksom, så god håndverker jeg at jeg vet liksom, hvor bra det her sånn, cirka er. Mm. Mens som stand-upper så kan du jo ikke det. Ikke sant? Og fordelen med det jo også at anmeldere blir uinteressante igjen for sånn. Altså, anmeldere jo da viktige for å få folk på showet ditt. Mm. Men de jo ikke viktige. Altså, liksom, hvis det 200 mennesker, da, sånn som det på en utsolgt kveld på klubbkveld på latter, så det 200 mennesker der, og de 200 ler. Masse. Og så det en sur fyr fra VG da, som sier at dette var dritkjedelig og gir det terningkast 1. Mm. Så det jo, ikke sant, så det da han, det hans mening som teller mer enn de 199 som lo? Eller bare han en kjip kødd? Ikke sant, han jo helt åpenbart en kjip kødd. Mm. Ikke sant, altså du durer jo bare videre. Og, og motsatt, da blir det enda tydeligere at hvis han fra VG ler seg gjerne da, og de 199 andre sitter og holder på å grine, ikke sant, av kjedsomhet, så det jo enda tydelig, og han gir terningkast 6 og sier at dette fantastisk avantgarde-humor, så det også igjen åpenbart at han bare en kjip kødd. Mm. Det jo ingen av de 199 der ville ta en øl med han frikende i ørene. Mm. Men det dårlig humor. Ja. I bokferden så jo det liksom både snudd helt på huet nå, da, for der det jo den sårbarheten, vil jeg tro, jo mye større, at det som en og et så lite land som Norge også, at anmeldelser kan liksom være med på å velte liksom den viktige 2-3 første ukene av et bokslipp da, i forhold til en stand-up som jo mye mer robust. Ja, du er i Norge så det jo, altså ene liksom anmeldelser og sånt nå, og det andre at du har, i praksis så har du to bokhandlerkjeder da, Ark og Nordli, og de har noe de kaller en sånn innkjøpsråd, hvor det da sitter en del mennesker og leser bøker og vurderer, og så finner du ut at liksom, dette de 10 eller 20 bøkene som vi skal stabler. Mm. Og satse på. Og så er det mange av dere, har de avtaler med forlagene? Ja, altså, de skal jo egentlig være frie kanaler, da, sånn at alle forlagene konkurrerer inn dit, ikke sant? Så jeg har ikke noe grunnlag for å si at det ikke fungerer. Mm. Jeg har jo inntrykk av at Nordli for eksempel var veldig snille med meg da, selv om Vigmostad som jeg på ikke noe eierforlag der, men det klart at det blir jo en sånn, ikke sant, der sitter jo, det andre der at det paradoksale at de har sjelden lest der da, ikke sant, mens i stand-up så liksom, du har jo en direkte kommunikasjon da, det jo litt som med deg, ikke sant, altså folk gir jo litt, liksom hvis det kom inn noen nå og anmeldte Wolfgang V da. Ja, det jo litt, sånn, det litt, en ja, anmeldende episode, liksom. Ja, det litt uinteressant for deg, og du vil jo fortsatt ha dine følgere som liker deg, og de som ikke liker deg, liksom, de hører på andre podcaster eller gir opp hele sjangeren. Mm.
Det är liksom Det första gången jag sett en podcastanmälan var väl Harald Eia och Tore Sagens nya podcast. Ja. Den tror jag blev anmält ett land sted. Jag tänkte där men vad fick den? Ja, det husker jeg faktisk ikke. Jeg tror at det kast 4 eller noe sånt, sånn der midt på tre greier. Men sånn, en podcast, det liksom for kostnaden for å sjekke ut en podcast, det jo liksom minimal 30 minutter, ja, ja. Liksom. Og hvis du liker personen, så kommer du til å sjekke den ut uansett. Så det sånn, at du løper liksom, etter en podcast som har fått en god anmeldelse, jeg tror ikke det der et sånt godt anmeldergame akkurat. Da. Det jo, nei, altså, jeg tror jo sånn anmeldere jo litt, Jeg har aldri brydd meg om det og jeg har aldri, altså jeg har på en måte jobbet litt mot det greiene der i skal vi si kultursammenheng da, uten å gå i alt for i typen av det, men sånn på min arbeidsplass da, så sånn det veldig mye snakk om på en måte anmeldelser og sånt og jeg, en ting jeg alltid har lurt på liksom, hvem det som liksom tror nytte av konsertanmeldelser for det jo sånn one time happening gjerne, som på en stor artist som der sånn, ja vel, skal jeg lese anmeldelser av en konsert, altså jeg kan skjønne liksom en opera eller et eller annet som på en måte besatt og flere stykker du kan se bukke der frem i tid men konserten ja, det en underlig jeg vet ikke om det liksom om det leser liksom jeg aner ikke men det jeg føler jo veldig mange av disse kunstformene vi snakker om jo litt hendøende da. Jeg jo veldig glad i klassisk musikk. Ja, enig. Jeg samme her. Men det jo overdrivet å si at det en veldig levende sjanger. Ja. Ikke sant? Altså det jo sånn jeg tenkte på det for nå på fredag så skulle de spille Mahlers sjette i Philharm konserthuset da. Og så tenkte jeg, det bør jeg egentlig dra, for det liksom, jeg driver alltid sånn, det Mahlers sjette, eller det hans syvende jeg liker best? Men så tenkte jeg sånn at, nå har jeg nettopp kjøpt meg liksom nye, fete høytalere, og jeg har jo ja, bra forsterker og digitalt, ikke sant? Så jeg hører jo mye bedre i stua mi enn i konserthuset, og der kan jeg svippe gjennom seks forskjellige versjoner, kontra å sitte i konserthuset hvor det alltid en eller annen geriatrisk pasient ved siden av deg som sitter og roter med kamfertropsene sine og ødelegger halve konserten med hosteanfall. Mm. Ikke sant? Så liksom, som musikkopplevelse så det jo større. Jeg synes det samme film. Ja, samme med film også. Ikke sant? Det jo sånn, hvis du har fått en ordentlig hjemmekino ikke sant? Så det veldig få argumenter for å gå på kino lenger. Mm. Ikke sant? At hvis du har investert i det, og men da dør jo også den der, og der tror jeg kanskje litt den der, dette helt levende da, sånn som med stand-up eller podcast, hvor det en sånn dynamisk element da, og det derfor jeg tror sånn stand-up tror jeg kommer til å komme som en kule, ikke sant? Mm. At det sånn, hvis du snakker med unge mennesker da, det merket jeg på kompis, eller på ungene mine også, at de synes jo liksom det at pappa har gitt ut noen bøker, det liksom litt sånn rart, ikke sant? Og bøker noe pappa driver og maser om at de må lese, og det liksom, det litt sånn skolearbeid. Mm. Mens det at pappa liksom var komiker, og fikk betalt for at folk skulle le, det var kult. Det kult. Det kult, liksom. Det var bra jobb av pappa. Mm. Dette liksom, dette kan vi snakke om. Mens det der skrivegreiene dine, det jo litt mer sånn, det som å fortelle at du veldig glad i frimerker, ikke sant? Du litt rar da. Jeg tror det ligger, jeg tror du helt rett i det. Altså det jo, tenk liksom hvor basic podcasten her. Jeg bruker ofte den der analogien, det var Joe Rogan som brukte den en gang, at eller metafor er vel kanskje riktigere å si, at du sitter liksom rundt et bål, så det to personer som prater sammen en sen kveld en gang i historien, og så sitter en ung gutt eller en ung jente og hører på den samtalen. Det podcasten, og du sitter bare, faen, disse voksne mennesker som snakker om viktige ting og store ting, og så sitter du bare suger til deg. Liksom kunnskap og historier, og det liksom du... Det liksom, og det som med stand-up også, det så klint, det så på en måte, det ikke noe redigering, altså det selvfølgelig masse arbeid bak, og fjerning og testing av innhold og sånt, men det bare... det risikoaspektet fra komikeren som snakker til deg, skal prøve å få deg til å le, det liksom bare noen meters avstand mellom dere, og det så utrolig lite mellom da, redigering, utgivelser, promo, alt mulig sånt, det er helt autentisk, og så den biten der det ikke mange kunstformer som har den der. Da. Ikke sant, det her kommer til å, jeg tror både stand-up og podcast, ikke sant, altså, det kommer jo til å dæve den dagen etter hvert som du får sånn podcast-linja på Volda, da. Ikke sant? Og liksom hvordan du, og så kommer alle mulige gjøker som aldri har laget en podcast, men som skal lære unge mennesker hvordan de skal lage podcast, og så utdanner de det, og så får de sånn, og så skal det være sånn. Og samme med
Samme med stand-up da. Mm. At du får sånn på teaterhøyskolen, så får du stand-up-linja. Ja. Ikke sant? Med litt sånn stand-up-bre. Og så hvis de da ikke klarer å dra publikum selv, så får de sånn egne stand-up-show på Nationalteatret. Mm. Ikke sant? Hvor som alltid får terningkast 6 med hvor ingen ler. Mm. Subsidiert stand-up. Ja. Ikke sant? Så det litt den der, at jeg tror alle institusjoner da, alt som blir institusjonalisert, det vil ha en sånn voldsom vitalitet til å begynne med. Ikke sant? Mm. Og jeg er sikker på at historikere om 100 år da, når de går gjennom NRKs arkiver, så vil de sikkert selv om i antall minutter da, så produserer sikkert NRK nå i løpet av en måned mer enn de produserte i løpet av de 5 første årene. Ah, ja, helt klart. Men likevel så kommer de til å se at liksom, herregud, så mye mer av verdi de lagde i 1965 da, mm. enn i 2025, mm. til tross for det. Og sånn tror jeg det liksom er... Altså, og mens alle institusjoner etter hvert så da forvitrer de, ikke sant? De dør, de stivner, de blir redde, de begynner å forsvare seg. Og så skal det, og det er på en måte, det er jo livets, det er derfor døden på mange måter er en velsignelse da. Ikke sant? Jeg pleier å si at verden går fremover en begravelse om gangen. Mm. Og det er, ja, det var vel en annen som sa det først, men jeg pleier å sitere den, for den tror jeg liksom er... Mm. Ja. Men vi er jo inne på en sånn teori-praksis-debatt her egentlig, da, fordi det er jo, bare for, ta meg selv, så har jeg på at jeg har selvfølgelig litt erfaring fra radioverden, men all den erfaringen jeg har fra min egen tid som radioprogramleder, er på at det har jeg ikke brukt noe. Altså jeg måtte faktisk ha fjernet meg fra det, og liksom litt kvittet meg med gamle, dårlige radiovaner for å gjøre dette her, og så på en måte min læring har jo vært praksis hele veien. Jeg tenker at det er teoribiten, om det kommer til skriving, spesielt sånn litterær skriving, som skal skrive kurs og den type ting, kurs for å lage musikk, kurs hvis det skulle komme kurs for å lage stand-up, kurs for å være DJ, kurs for å podcaste og snakke om Volda hvis det blir noe sånt. Det tror jeg på at det kommer til å lage et helvetesvolum med folk som lager de samme tingene, som er på en måte samme strukturen og samme kjedsomligheten, og kanskje som er halvtimespodcaster og så videre. Samtidig tror jeg at det enorme volym av ting som er helt irrelevant og som aldri varer, gjør jo at det som skiller seg ut kommer til å skille seg ut enda mer da, i den floraen. Så jeg tenker det er jo bare bra at det er masse sånn. Jeg er jo en nerd, så alltid når jeg begynner på et felt, så skaffer jeg meg alltid et bibliotek da, som jeg pløyer gjennom. Mm. Så jeg er jo sånn, på mange måter ganske glad i teori, og har lest en del humorteori og sånt noe. Men det som er faren der er jo, hvis du ikke kombinerer den teorien med praksis, ja. Og så får du da i tillegg disse menneskene som ikke kan praksis, men som bare kan teori. Ikke sant? Det er jo sånn at hvis, jeg vil jo aldri, altså jeg har tenkt etter hvert at jeg er veldig, altså ikke, hvis du er komiker da, eller skal være komiker, så vil jeg jo tenke sånn, ikke ta råd fra noen som er en dårligere komiker enn deg selv da. Ja. Ikke sant? Ikke, de gir deg dårlig råd. Og det er litt samme som forfatter, at jeg ikke tar råd fra noen som er dårligere til å skrive enn deg selv. Mm. Og så kan du da, men for det, de rådene vil være, ikke sant? Det beste det kan gi deg er en sånn der, som komiker så er jo, tilbakemeldingen er jo ingen ler. Mm. Ikke sant? Jeg synes, da vet du det, eller de ler som faen. Mm. Jeg synes jo det med å gi råd, synes jeg er, jeg og kompis, vi sier at vi bruker aldri ordet, vi har kvittet oss med det. For det, ja. Det, hvis man skal gi råd, så må det da være at den som gir råd også har en stake i det som på en måte, den har en nedside, rett og slett skin in the game da. Så du, hvis jeg gir deg et råd uten at jeg har noen nedside å gi deg et råd, så er det på en måte det er null verdt da. Og det er jo sånn, vi gir hverandre alltid tips, og, ikke råd, men tips og forslag og innspill, men aldri et råd at dette bør du gjøre. Og det er jo sånn, hvor mange gode råd har du egentlig hørt gjennom livet ditt kontra dårlige da? Ikke sant, og rådet er jo alltid, det er sånn, hvis du spør om litt mer personlige ting, så er jo det alltid det du egentlig ber om, er at du ber om råd. Men det du egentlig ber om, hvis du skal være ærlig, er jo at du ber om en bekreftelse på at det du har tenkt til å gjøre er riktig. Mm. Ikke sant? At det gir sånn, jeg har tenkt til å gjøre det slutt, eller jeg vil skille meg, eller jeg vil bryte med søsteren min. Ikke sant? Så ramser du egentlig opp alle grunnene, og så vil du da høre at dette er liksom, dette er aktverdig. Ja. Dette kan du gjøre. Mm. Ikke sant? Men hvis noen sier da at nei, det skal du alldeles ikke gjøre, så blir du jo bare sur. Mm. At da er det sånn, herregud, for en ufølsom person forstår ikke denne personen hvor lidelsesfylt dette er for meg. Mm. Og da,
Ja, det praksis teoriaspektet. Jeg synes så faktisk det, så det jo man begynner egentlig litt i feil ende hvis man da utdanner seg først eller går kursing først. Altså det burde jo heller være at man har en praksis, lang praksisperiode hvor man prøver og feiler, ja. Og så når man kommer på et visst nivå, så øpper man det gamet med teori av det beste av teori der ute, så du kan sharepikke. Ja. Ja, så ta sjakk eller sport da, kanskje man burde tenke i kunst mer som i sport, at man har et praktisk fundament, og så øpper man det med teori. Sannsynligvis burde vi tenke sånn i livet, at jeg tenker på altså, ja. Hvis det en ting som jeg tror feil, da, som vi gjør nå, den her at vi skal utdanne oss ut av alle problemer. Mm. At alle, bare alle kom inn på medisinstudiet, ikke sant? Og alle ble leger, så ville alle Norges problemer være løst. Ikke sant? Og sannheten at vi vil jo alltid ha behov for, i et samfunn, ulike grupper, ulike. Og det som vi trenger er jo hvordan sørge for at hvordan sørge, det store spørsmålet for en økonom da, i Norge, er jo hvordan sørge for at flest mulig mennesker gjør mest mulig bruk av ressursene sine. Mm. Hvordan klarer vi det? Og det synes jeg det helt åpenbart at skolesystemet vårt er ikke oppskriften på det, og sannsynligvis så skulle vi ha vi og problem, igjen så er vi da, er vi, nå gjentar jeg kanskje, så er det på tide å avslutte, men igjen så er vi da tilbake til at hver gang vi spør en eller annen interesseorganisasjon, da, eller lektorene, eller lærerne, eller hvem det er, så vil de si at løsningen er mer skole, ikke sant? Enn hvor vi sier at det er mer næringsliv, mer et eller annet, men hvem er denne fritenkeren som sier da, for eksempel, da, hvis du er drittlei skolen som 14-åring, kanskje du bare bør få jobbe da i 4 år, og tjene penger, og så vil du kanskje sannsynligvis da lære så mye praktisk da, med å komme da på morgenen, stå på litt, hvordan få respekt blant kollegaer, og ikke snylte på dem, bidra i et fellesskap, at den bitte lille teorien da, den lærer du sannsynligvis på en sommer når du blir 18. Mm. Men hele debatten er jo da, foregår mellom folk som har interesse av at man gjør mer av det man allerede gjør. Det er liksom hele sånn, der spør du en sosionom, ikke sant? Så vil han si at vi må ha mer sosionomer, flere lærere, flere leger, flere sykepleiere. Men så virkelig ta et sånn, det er jo derfor sannsynligvis at vi får en sånn sivilisasjoner som vokser og som trekker seg sammen da. At det som før har vært gunstig blir på et eller annet tidspunkt, så blir det ugunstig, og der tror jeg vi er med akademia nå. At det var en tid da, det var veldig fint at Norge fikk litteraturhistorikere og historikere og sosialantropologer, men så nå tror jeg sannsynligvis er det liksom for samfunnet en katastrofe da, at vi utdanner masse uinformerte mennesker som blir veldig misfornøyde med jobbene deres, ikke sant? Og som går rundt og føler seg liksom, herregud, jeg har jo master. Mm. Ikke sant? De har skjønt at masteren er den nye folkeskolen. Mm. Ikke sant? Ja, jeg har et godt poeng det der, altså. Ja. Bare en siste ting her, som jeg har fundert litt over de siste dagene. Jeg vet ikke om du har borte sånn der, det er jo litt i tråd med det vi snakker om nå, med sånn, du ser det gjerne på folk, som regel folk som har fått det til, som kommer av, ikke med, kanskje med råd eller tips eller sånne ting også. Men det er det her livsfilosofien som jeg altså, abonnerer jo egentlig på, sånn der, finn noe du liker å gjøre i livet, og gå for de tingene, ikke gå inn i en jobb på grunn av lønn, ikke gå inn i en jobb på grunn av at du må, eller sånn. Gjør noe du liker, og du kommer og gjør liksom arbeidet til en hobby, på sett og vis, som er liksom spetalsa nå i den grunnen, så jeg tenker, jeg er jo enig i hele biten her, så tenker jeg for liksom å være sånn djevelsadvokat, sånn, er det ganske perverst å tenke på liksom at alle mennesker på jorden skal kunne jobbe med noe de liker? Så hvis du snur deg på sånn, hvem skal liksom gjøre de jobbene du selv ikke liker, som du på en måte som har alle, skal, kan en verden fungere ved at alle jobber med og faktisk de er interessert i og brenner for og gleder seg til å jobbe hver dag? For det, altså, det er en haug. Men skal vi si, rett ut drittjobber som må bli gjort for altså, at verden skal gå ut? Altså hvis vi tenker på hvordan verden faktisk er da, eller det er, jeg tenkte to ting når du sa det. Det ene jeg tenkte bare at dette rådet er jo sånn, gjør det du liker og liksom sånn, det er jo litt sånn øvre middelklasse overklasseråd, ikke sant? Hvor man liksom,
du kommer til å arve litt, og du har så venner at du liksom... Følg drømmen. Ja, ja altså, du ender ikke I rennesteinen, selv om du skulle finne på å prøve å være kunstmaler noen år, da. Mm. Ikke sant? Du kan liksom... Kanskje du ender I Morgenbladet, eller så begynner du på Bjørknes og blir leger likevel. Mm. Ikke sant? Så du redder deg inn, sånn at det er jo et råd som altså hvis du da tenker på de vellykkede innvandrerne, da, for å si det sånn, ikke sant? Så jo de mye klare på å bli tannlege, eller lege, eller advokat, ikke sant? Gå inn I et sånn tradisjonelt embedsstudie, mm. og gjør det bra der, liksom. Ikke noe sånn realisere deg, det kommer sikkert deres unger til å gjøre, da, mm. Som har tid overskuddet. Og det andre jo at verden sånn som det I dag, jo basert på at veldig mange gjør helt utrivelige ting, ikke sant? Det jo sikkert, hvordan har egentlig fabrikkarbeidere I Kina det? Mm. Ikke sant? Hva deres livsinnhold? Hvordan, ikke sant? Det jo en grunn til at Kina livredd for fri presse. Mm. Du får ikke lov til å stikke inn på en fabrikk utenfor Shanghai og snakke fritt, ikke sant? Eller gå og filme og hvordan har, altså hvordan, hva foregår egentlig her I dette fascistiske kommunistlandet da. Mm. Ikke sant? Sånn at det liksom helt, altså veldig mye av menneskehetens historie, så har jo veldig ofte alt vi har av kultur da, mm. En sånn ferniss over alle som sliter. Du ser det tydeligst, tror jeg, I russisk litteratur da, hvor du ser, når du leser Tolstoy da, eller Turgenev, og de snakker om hvor rike ulike mennesker ikke sant, I krig og fred, så sier de at han har et gods, og der det 1500 sjeler. Ikke sant? Og det jo da livegne bønder som lever der, og da gjør at han her kan leve flott I Moskva eller St. Petersburg. Eller han en fattig snart ute av adelen, ikke sant? Han har bare 100 sjeler. Ikke sant? Resten har han liksom... Så der blir du helt tydelig, ikke sant? Det jo den russiske... Liksom sånn der at du har noen på toppen som kultiverte, og alle andre bare sitter og sparker oppover til dem da. Mm. Og så skulle vi si om det mulig eller ikke sant? Altså der tenker jeg at det I hvert fall mulig å gjøre veldig mye med det da, for jeg tror veldig mange I Norge har jo ganske meningsfulle jobber, og det tror jeg også. Jeg tror selv det som oppfattes som veldig kjedelige, rutinemessige arbeidere da, så tror jeg du kan vinne mye på å gi ansatte, sånn som jeg har jo det mest manuelle jobben jeg har hatt over tid, var jo når jeg var stuer på Gardermoen. Og det var jo etter hvert en jobb som jeg synes var fin. Mm. Ikke sant? Jeg fikk greit betalt, veldig gode kollegaer. Det var slitsomt som faen å laste et fly fort og ta en sånn turnaround. Og, mm. men det var liksom mye som kunne gjøres... altså det var ærlig, det var en ærlighet I det arbeidet der som jeg kunne I en annen situasjon liksom for 50 år siden så kunne jeg sikkert da ha slått meg til ro på det et eller annet, men så det at det å være ikke sant altså jeg tror vi aldri liksom vi må snakke om hvordan men dele opp ting I ganske sånn små ting da og prøve å gjøre noe med det ikke sant, I stedet for å si at alle skal det, så I hvert fall kan for eksempel norske lærere da, få større frihet I jobbene sine og oppleves som meningsfylt samtidig som elevene får det bedre. Kan journalister I NRK? ikke sant? Kan de få det meningsfylt slik at de slipper å lage podcast på fritida, Wolfgang? Tror du det? Skal vi slutte her? Ja, det kan vi gjøre. Ja. Jeg gleder meg til den... Hvilke program det den diskusjonen der havner opp I da? Ja, det kommer sikkert, ja. Jeg tror det. Ja. Ja, nei, vi får se, det blir spennende. Ja, den biten blir spennende. Jeg vet ikke hva som skjer selv. Jeg tror du får 10 millioner kroner I fallskjerm. jeg tror ikke det arbeidskontrakten der, ja. Hvor jeg begynte da på, hva min startlede med RK, hvor jeg begynte på 270 000, tror jeg. Nå har jeg vært her litt for veldig mange år da, det skal sies, men det var...
Jeg tror ikke det, jeg tror ikke det ligger en 10 mil fallskjerm I potten her, for å si det sånn. Ja, men kanskje, det, man må jo ankereffekten med Kahneman, man må jo gå hardt ut. Ikke sant, det bare å si at nå skal du ha en egen podcast med liksom den seksuelle historien til NRK. Hva har egentlig skjedd I bygget på Marienlyst? Det mye juicy, altså. Det ja, veldig mye snacks. Det rart ikke å lekke mer ut der, altså, men ja, det kanskje fordi folk jobber I NRK, jeg vet nå. Alle de krikene og de krokene og... Ja. Det var jo sånt et sånt koserom nede ved musikkvideoarkivet. Da jeg hørte jeg begynte I P3 da var det som man tok ut ned I kjelleretasjen I den der fløyen der så var det sånn der hadde de seg som kaniner altså nede I musikkvideoarkivet. Musikkvideoarkivet, ikke sant? Det høres så juicy ut nå liksom sånn, faen, ja. Det sikkert mange som har bygget liksom I P3 liksom fordi, sånn på grunn av Det som den angivelige kongelosjen på Nasjonalteatret, var ikke det også sånn der at alle... Ja, det vet jeg ingenting om. Ja, det tror jeg også sånn der at alle teaterdirektørene angivelig drev og presset seg på skuespillerinner. Alle har sitt sånt. Det heter der. Ja. Alle har et sånt arkivlokale hvor det skjer liksom, på en måte, hvor det minst mulig innsyn. Og... Hvor skjer det I Wolfgang V? Nei, det har vært lite sånne juicy ting I Uncut Studio her, altså der... Ja, det noen røde gardiner og litt sånn... Ikke sant? Ja, nei, nei det, jeg har ikke så mye å by på det enda. Jeg får ta det I selvbiografien hvis det, når den tid kommer. Ikke sant? Men jævlig hyggelig å se deg igjen. Ja, like sånn. Førte å spille lenge siden sist. Det gjorde sist. Altså, ja. Der, vi lagde det igjen I pandemien, eller? Gjorde vi det? Altså, men nå var det siste. Jeg tror vi lagde to under pandemien, faktisk. Det siste var med boka, du tror jeg. Ja, ja det siste var... Når var den kommet, da? Det var 9. mars. Ja, det jeg. Ja, husker jeg var jeg bare 9. mars. Akkurat nesten et år siden. Da, et år siden. Ja, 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 ja. Så hadde vi et par på rappen I 2020. Og... Det var jævlig hyggelig å se det. Altså. Det var, Dette fjerde gang, det. Ja. Er det fjerde nå, ja? Fantastisk. Ja, ja. Like gøy hver gang, altså. Det må jeg si. Det var, var gøy å høre liksom, at stand-up-gamen ditt har kommet så mye lenger, og, at du virkelig liksom, koser deg med det, og du liksom, åpenbart brenner for den kunsten. Ja, ja. Det men det fortsatt hobby, da. Det liksom skriving som det der jeg bruker mest tid. Ja. Men stand-up jo avhengighetsskapende, da. Ja. Det altså går det jævlig bra da. Sikkert jævlig bra mentalt avbrudd I den, skal vi si, ensidige tilværelsen å være forfatter. Ja, ja, veldig, veldig. Det helt, ja, det er absolutt sånn gode kveld, men det jo også traumatiserende. Sånn, jeg hadde jo en særlig første sånn, 3 måneder jeg drev med det, så bombet jeg da, som det heter, når du ikke får noe lattere. Oh. Igjen og igjen og igjen og igjen. Nei, hvor mange ganger på da? Ja, det var sikkert. 13-14 ganger hvor du ingen lattere. Satan. Og da, men da blir det jo også den der å kunne behandle det som en sånn, hva det som skjer nå da? Fan, da hadde jeg knekt. Altså. Og så har jeg jo alltid tenkt selv at jeg fryktelig morsom privat da. Mm. Det skal jeg jo si om eksen min da. Jeg, sånn hun, det var jo hun som alltid, som overtalte meg på en måte til å gjøre det. Mm. Hun mente at jeg var så veldig morsom da. Mm. Det angrer hun sikkert på at hun sa noe, men... Jeg sikkert ikke enig lenger, men hun sa det, så hun ga meg veldig selvtillit på det da. Mm. Jeg var så utrolig morsom. Ja. Ja, jeg synes du morsom. Ja, det hyggelig. Men det jeg slår meg med, jeg kjenner jo noen komikfolk, det mange som egentlig morsommere privat enn de som komikere. Ja. Det ikke sånn slått meg med noen komikere kommet. Ja, ja. Nei, jeg synes komikmiljøet jo fryktelig hyggelig da. Mm. Jeg, si, jeg har liksom enda til gode å møte en utrivelig komiker. Ja, det sånn, ja, det kanskje mer sånn USA-tilstand, men sånn, det sånn regel I Hollywood, man aldri inviterer en komiker på en middag, for det liksom, de tror det blir morsomt å feste og de lager liv, men det bare sånn mørkeste sjel du finner ja, på komikerne. Ja, det tror jeg faktisk bare, at det veldig mange komikere som sliter, og som har det tøft. Det klart. Og det jo fordi at, men der jo, det jo den gamle, det var vel Woody Allen som sa det, at komedie er tragedie pluss tid, mm. ikke sant, eller avstand. Ja. Og det liksom, ikke sant, det jo kjempemorsomt å tulle med, ja, nå kommer jeg på mange historier, ikke sant, men du har jo den der at liksom, hvis du har noen venner som det går virkelig ille med, ikke sant, og så det jo, sannsynligvis så tar du da til en mer perifer bekjent, så det jo bare å gjenfortelle tragedien. Så vil jo denne mer perifere bekjenten flire litt. Høres litt tøft ut det der, ja. ikke sant? Så den er jo universell, og det sannsynligvis der komikk har oppstått. Da. At jeg tror det en måte for oss å håndtere dystre ting, ja. Og liksom ta kontroll over det. Mm. Og det nok derfor, også derfor fanatikere. Amos Os har skrevet en veldig god bok om hvordan fanatikere ikke
ler av humor. Fanatikere har ikke humor. Mm. Og det nok rett og slett for at en humorist knekker denne frykten da, som legger over dem. Du kan komme samfunnskritikk og komme unna med det på sett og vis også. Enn å si det direkte er ganske hardt da. Ja, ja, og du kan, ja, og folk, ofte så vil jo da folk finne ut at de, kanskje de til og med ler, og så skjønner de etterpå at de har ledd av seg selv. Mm. Ikke sant? For at det blir en sånn kollektiv greie at du får. Så det er uendelig lag der. Jeg tror sånn, ja, ikke sant? Altså hvis den Putin er mest opptatt av å drepe nå, er jo som sagt en komiker. Mm. Ikke sant? Det står og faller på det. Og det er sånn latteren, ikke sant? Det var jo samme med Adolf Hitler og Charlie Chaplin. Der har du jo alle disse gestene til Putin med disse absurde bordene og sånn. Men nå begynner jeg å prate igjen. Ja, vet du hva? Ja, vi trenger flere komikere i politikken. Kan vi ikke bare runde med det da? Vi har vi noen i Norge trenger. Helt tatt. Det er vel Mimmer er en morsom fyr da. Ja, Mimmer er veldig morsom. Ja, morsom Vedum var jo... Vedum, ja. Vedum er jo også morsom. Han ler. Han ler mye. Han bruker det triks at han ler av sine egne vitser. Ikke sant? Han er dreven. Ja. Nei, men jævlig bra. Du må ikke gå så lang tid før vi prater igjen neste gang. Det var veldig hyggelig det her. Lige så. Så takk til deg som har hørt på. Skal vi si noe mer? Nei. Du holder vel det, kanskje? Nei. Takk.